3. Dette er Radioresepsjonen. P3. Ja, ja. Avicii og Allo Black sa... Allo Black. Det er litt samme som Kofi Annan. Ortiz. Det er så kjedelig at Kofi Annan ikke er generalsekretær i FN lenger, ja, fordi det var så mye gøy å si Kofi Annan. Ja. Men Ban Ki-moon og Ban Ki-bore... Ban Ki-moon? Ja. Nei, takk. Nei, det blir ikke det samme, men jeg synes jo Ban Ki-bore er det veldig få som har benyttet seg av muligheten til å si. Ja. Jeg har holdt på å, eller jeg holdt ikke på å drepe Kofi Annan, det gjorde jeg ikke, men jeg kjente litt på følelsen da jeg gikk bak Kofi ned Karl Johans gate en tidlig morgen. Har du gått bak Kofi? Jeg har gått bak Kofi, og jeg tenkte han hadde riktig nok noen pressefolk rundt seg, og sikkert også noen sikkerhetsvakter som latet som de var vanlige folk som gikk med dress og hadde øreplugg i øret. Ja. Men jeg tenkte, hadde jeg klart, hvis jeg hadde tatt en brostein fra nederst i Slottsparken der, og bare løpt mot Kofi og knust kraniet hans, altså det var en tvangstanke da. Ja. Hadde jeg klart det? Jeg tror ikke du hadde klart det. Nei, det var det første jeg tenkte på da jeg så Kofi Annan. Dette er jo noen år siden, riktig nok, da han var FNs generalsekretær. Men du kunne jo ha satt deg i et av trærne i Slottsparken med et håndvåpen og prøvd å skyte han fra høyden. For det er jo ikke sånn at sikkerhetsvaktene går og sjekker alle trærne i Slottsparken før Kofi kommer. Men jeg visste jo ikke at Kofi Annan skulle gå fra slottet og ned til Stortinget akkurat på det tidspunktet. Det var tilfeldig, ikke sant? Så jeg hadde jo ikke noe håndvåpen på meg. Men du kunne ha vært på... Det er dårlig til å klatre i trær. Ja, det vet jeg. Ja, det vet du. Det har jeg skjønt. Ja. For du kunne også ha klatret opp i tre og kastet... Han kan ikke klatre i tre, sier han jo. Nei, men hvis! Så kunne han tatt brostein med seg opp, og så kunne han sluppe brostein i det Kofi... Du dør ikke av å få sluppet en brostein i hodet, tror ikke jeg. Jeg tror bare... Skal jeg si hvordan den reaksjonen blir? Du får brostein i hodet. Nei. Jeg tror det er mye verre. Sånn tror jeg det blir. Jeg tror det er sånn at du går i bakken, ja. Jeg tror ikke jeg går i bakken. Jeg har aldri gått i bakken for noen ting, jeg. Har du ikke gått i bakken for noen ting? Har du gått i bakken, Bjørte? Ja, flere ganger, som type svimt av. Har du svimt av? Men jeg har fått hjernerystelse. Jeg har også fått hjernerystelse, men jeg har svimt ikke av. Er det sant? Det er sant. Men du svimte ikke av nok hjernerystelse. Men når du fikk den stigen, den gardintrappa i hodet i underholdningsavdelingen, ja, på kontoret der, da fikk du hjernerystelse, men du svimte ikke av da. Jeg svimte ikke av, men jeg var ganske svimmel, men at jeg i hvert fall, jeg hadde stått en gang, jeg skulle balansere opp en fotball for noen år siden. Balansere opp en fotball? Opp en fotball, ja. Den var liksom litt ute, det var litt luft ut av den, så den var liksom bløret, eller hva så du sier. Så det var problemet? Nei, men jeg skulle balansere på den, og så mistet jeg balansen, gikk rett på knotten, og fikk gjerne. Du er sånn som ikke tar deg imot med hendene, du bare, ok, nå faller jeg går like godt rett på knotten. Litt av oppgaven var at hendene skulle være bunnet bak på ryggen når han skulle balansere opp. Glemte å si det. Du, ikke fortell meg om disse kinky sexlekene dine, Bjørte. Nei. Vi ikke hører om det mer. Vi begynte i hvert fall med Avicii og Hello Black. Kofi Annan? Nei, takk. Dette var Wake Me Up, og det er jo bursdagsuke her i P3. Gratulerer med dagen, alle sammen. Og da kan jeg si både gratulerer til med dagen til deg, Bjørte, og deg, Tore. Gratulerer med dagen. Og til meg selv, gratulerer med dagen til meg, fordi P3 har bursdag 20 år i Kongeriket Norge. Jeg har ikke jobbet her i 20 år selv, så jeg føler jo ikke selv at jeg liksom kan gratulere meg selv med dagen. Nei, men vi er liksom en del av det da. Ja. Det er som hvis du blir sammen med en dame, så feirer du bursdagen henne, selv om du ikke har feiret alle andre bursdagen. Det var en god sammenligning. Det var ikke det, jo, det var ikke så galt. Og så, det er noen hashtag du kan bruke. Er det hashtag? Nei, det er ikke hashtag. Det heter jo hashtag. #PetreBursdag. #PetreBursdag. Hvis du skal kommentere eller noe sånt, Petre, eller bilder på Instagram, så er det #PetreBursdag. Det gjelder alle sosiale medier. Ja, de gjør det. Bortsett fra, hva heter det der? ResearchGate? Nei, Chatroulette. Chatroulette? Da kan du bare onanere som vanlig. Ja, men Snapchat, finnes det hashtag der? Jeg kan ikke det. Nei, er ikke Chatroulette, det er den der hvor de onanerer, er det ikke? Ja, der hvor du ser sånn, du logger deg på, og så er det bildet en fyr som sitter og onanerer. Ja, og så snakker du med der han. Er også hashtag #PetreBursdag, hvis du skal onanere da. Men det er nesten, og en sjelden gang, så er det en jente som sitter og onanerer, men det er sjeldent. Ja, men det er, jeg tror det er, unge jenter sitter og ser på, voksne menn sitter og onanerer, er det ikke det som er greia med den? Ja, men det er en utveksling av bildet her, er det ikke det? Hva sa du nettadressen var til dette? Du, aldri hørt om du kåtefar, nå får du slappe av litt. Nei, jeg var bare interessert. Det er jo litt spesielt. I forbindelse med denne bursdagsfeiringen så skal ikke vi bare ha to timer med radioresepsjonen i dag. Vi skal ha tre timer med radioresepsjonen i dag, og den siste timen er viet til dere lyttere. Vi hadde en konkurranse gående nå, den ble avsluttet nå før helgen. Ja.
der du kunne være med å søke om å være den fjerde resepsjonisten. Og det var 1600 søknader som kom inn. Å, fy faen. Ja, fy faen, det er ganske mye. Det er nesten sånn, det er kjempeutrolig. Var det nesten sånn? Nei, jeg tenkte jeg skulle sammenligne med et eller annet høyskolestudium som er vanskelig å komme inn på, hvor mange søker, fysioterapi eller medisin. Men du, la oss si da for eksempel skuespillutdanningen ved Statens Teaterhøyskole, eller hva det heter. Der har du det. Der har du for eksempel, der er det 8 stykker som kommer inn, og så er det liksom 50 millioner som søker. Ja, det er likevel så blir de ikke flinkere enn det de blir, de få som klarer å komme inn. Det blir ikke, altså det er ikke noe sånn, åh shit, de har gått på skole, det skjønner du. Slått i bakken av din innsats. Men i hvert fall, 1600 mennesker, ganske mange, vi valgte ut 4, og den som skal få lov til å være den fjerde resepsjonist i dag, har vi hilst på allerede. Veldig hyggelig. Han heter Thomas Tvedt. Hei, Tvedt. Han er sønnen til Tore Tvedt, nazistlederen, tror jeg. Nei, Tom Tvedt, sønnen til Tom Tvedt. Tom Tvedt, han kjenner ikke. Ja, det er veldig kjent politiker på Randaberg. Å, jøss, men dette er ektefaren. Ektefaren, ja, ektefaren. Thomas, som kommer da i den siste timen her i radioresepsjonen, han er 21 år, fisk, født i apens år, han kommer opprinnelig fra Randaberg. Yes! Det er det samme berg som deg. Han kaller seg Oljenøkken, han er musikkhøyskoleelev, forelsker seg mye ofte, står det i søknaden hans her. Studerer opera, skriver viser privat og er blind. Nei, yes. Ulovlig å ta med i søknaden. Det vil jo gi han et forrang foran de som er seende, fordi man skal synes synd på han. Da er det jo vi som valgte han ut. Ja, men likevel, det er derfor jeg mener det er juks. Han burde ikke ha gjort det. Jeg synes man skal sidestille blinde og seende nå i dag i år 2013. Jeg synes alltid blinde vil få et bittelite fortid. Ja, for de kan snuble. Det kan de ikke, altså oftere enn det vi gjør. Ja. Altså folk, scener, folk som snubler, det er et hån mot blinde. Ja, men han hadde ikke bikkje eller stokk, så vidt jeg kunne si. Han hadde sammenleggbar stokk. Ja, riktig for det teleskopenbaserte greier. Ja, det er vel laser det går med nå, stort sett. Nei, det er ikke det. Laserstokk. Det var rett og slett min humor, at det går og peker fremfor seg. Ja, laserpeker, ikke sånn hvit. Det var jo kjempelurt. Nei, jeg tror de er knekkbare, det er ikke teleskopisk. Nei, det er mer som en teltstang. Og da må du kjøpe nye da, jeg tror det er knekt. Nei, du knekker det. Det var ikke din humor. Nei, det var ikke det. Ok, vi er i hvert fall i gang. Vi skal ha Aktualitetsmagasin i dag, og vi vil gjerne at du som hører på sender inn aktualiteter som du synes at vi bør debattere her i dette programmet. 1987, kodord er resepsjon, eller bruk e-post rr@nrk.no. Vi skal høre Kave. En av dem her i spesialsendingen, altså 3 timer. Et glass av dem, skal du. En av dem, hva sa jeg? Jo, du sa det, det var helt riktig. Du sa det, det var helt riktig. Oppfølgingsspørsmål. Skal også ha brustest i dag? Å, fy faen! Å, det er godt. Det er godt, søtt. Kave. Kave var det med en av dem her i radioresepsjonen. Tore, Bjarte og Steina sitter her, og vi skal gjøre det frem til klokka blir 14, altså ikke 13, 14 i dag. Mm. Det er noe som er viktig før vi vil snakke noe mer nå, så jeg tror det er viktig at vi tenker på at nå er det ganske mange som har høstferie denne uken her. Ok. Før vi sier kuk og sånn, ball og så videre. Ja. Du sa til meg forrige uke, Tore, at vi har jo googlet Kave veldig mye når vi har spilt han, både fordi du synes han ser utrolig bra ut i bar overkropp, og folk som ser bra ut i bar overkropp, de tar gjerne av seg, sånn at folk kan få se hvordan de ser ut i bare overkropp. Akkurat som jeg så Atle Pedersen, eller Atle Pettersen, han idolfyren med han var med i det programmet Stjernekamp, er han med? Nei, det er som han også var med i Shut the fuck up. Han har vært med alle. La meg tenke litt. Shut the fuck up. Ikke Norske Talenter? Nei, jo, det vet jeg ikke, men han har vært med nå i Skal vi danse, og så har han vært med i Stjernekamp, Masterchef, alle jævla reality-konsepter. Men han er også med i Prosjekt Perfekt med Ida Fladen, som går på NRK 3. Ja, for da var det sånn der Gangnam Yoga, eller hva det heter for noe. Åh, det hørtes ganske forferdelig ut. Hva heter sånn yoga hvor det er varmt i rommet? Bikram Yoga. Bikram Yoga! Ja, riktig. Og da skulle hun teste det, og da hadde hun han som venn da. Atle Pettersen er vennen til Ida Fladen. Tydeligvis, eller i hvert fall så det sånn ut da. Hun kjenner en del celebre folk, Fladen. Hun kjenner en del celebre folk i Fladen. Og da måtte, altså det er jo vanlig at tydeligvis i Bikram Yoga at du skal svette noe inn i helsike. Nå svetta Fladen. Hun svetta, og det gjorde også Atle Pettersen, men han var jo bare overkropp for å få vise frem kroppskunsten sin. På yogaen, er det lov det da? Ja, det var det jeg tenkte også. Men han har jo ganske mye altså, kunst med puls.
Ja, er det det heter, ja. Ja, kunst med puls, så han ville gjerne vise frem det da. Ja. Men nok om det, hvor begynte dette? Hvor skal det, jo, det var det at Kaveh var glad i å vise frem overkroppen sin, og det var en lytter som var veldig opptatt av, for vi klarte jo ikke å finne dette overkroppsbildet av Kaveh da vi søkte. Nei. Og da er det en lytter som jeg ikke husker hva heter, som sa at du må søke på baris, ikke bar overkropp, for da får du de riktige treffene, da får du sett hvordan han ser. Ungdomsspråket, altså ungdomsuttrykket for bar overkropp er baris. Det er riktig. Men du sa også, Tore, at du synes Kaveh ligner litt på Lemmings, hvis du husker det gamle spillet fra, altså, sikkert fra PC og sånn da. Ja, det var altså en gjeng med vesener man skulle styre, for de hadde ingen egne meninger, og det hadde ingen fornuft og ingen intelligens, og så skulle man, ja, det var et ganske interessant slags strategispill, jeg vet ikke hva man kaller det. Ja. Men utseendemessig i fjeset, så ligner de ganske mye på Kaveh, det kan du google deg frem til selv, og så får du deg en liten latter, og så går det over, så glemmer du det. Glemmer du det, Yes. Hvis du vil ha en fin overgang nå, Steinar, og apropos dataspill og sånn. Ja, så, ja, ok, ja, ja. Jeg skjønner hvor du vil. Apropos dataspill, vi skal til hva skjedde i løpet av weekenden, og som jeg har forstått på deg, Bjørte, så gikk du til innkjøp, du, av nettopp et dataspill i løpet av helgen. Ja, det gjorde jeg fordi at jeg skulle være alene hjemme på fredagskvelden. Da for du bor hos foreldrene dine. Hvor var de da? De var ute, de var i kirken på fredagskvelden, ja. Nattmesse. Gospel night. Ja, det er riktig. Ja. Nei, det var hun som jeg bor sammen med. Hun ville et annet sted. Jeg ville ikke. Jeg ville være hjemme. Så jeg kjøpte FIFA 14. Det gjorde du. Og så lagde jeg meg selv tunnfisksalat. Koste meg tunnfisksalat i pitabrød. I pipa? I pipa. Vet du hva? Den tunnfisksalaten i pitabrød, den har jeg smakt. Var det pita 2014, eller? Jeg tok han ikke. Nei, det var synd. Men da er du treng. FIFA 2023. Ja. Da er du for treng. Alle lytterne tok den. Nei, send melding de som ikke tok den. Jeg brukte sekunder på den, ja. Ja, det er for mange sekunder. Ja. Nei, så da koste jeg meg da. Og så på lørdag var jeg bikk litt på druen. Samme gode venner og veninner. Samme gode venner. Vil du si hvem du var sammen med? Jeg var sammen en gjeng fra Alta. Det er alt du vil si? Ja, inklusive noen døde snøfolk, ja. Alta-gjengen, ja, den døde snøgjengen, ja. Og Herzog. Værne Herzog? Nei, han som spiller Herzog, Ørjan. Men spiller Herzog? Hva faen? Herzog, hvor, jeg skjønner ikke. Herzog, vi får vente at vi skal vite hvem Herzog er. Herzog, ganske kjent skurk. Herzog er en ganske kjent skurk. Skurk fra hvor? Døsnø! Han har ikke sett Døsnø! Mange! Du kan ikke si Terminator. Altså, det er ikke jo, samme. Det er ja, men du kan ikke si sånn, jeg var ute med Terminator. For det skjønner jeg. Men Herzog fra Rød Snø, det vet jeg ikke hvem er. Jeg sa først Døsnø. Hvis man sier Herzog, så tenker jeg alltid på Werner Herzog, altså filmskaperen. Han er kjentere enn skurken. Nei, ja, det skjønner jeg. Jo. Hva sa Herzog da? Han sa at han hadde det bare bra. Så du spurte bare, hvordan går det? Bra, og så snakket dere kanskje med ham. Ja, jo, jeg snakket masse med ham. Ja, men så gøy. Så det var litt, også på søndag så hadde jeg møte i en filmklubb som jeg er med i. Der hvor Tore og jeg ikke er velkomne. Der er ikke velkomne der. Du er ikke åndsnobbete nok. Nei, jo. Nei, men at det har ikke vært med i den klubben. Så der møtes vi jo og ser en tv-serie. Så det gjorde vi i går. Vi så Top of the Lake, hele serien i går. Hele søndagen brukte vi på det. Yes, Top of my head. Ja. Jeg har ikke hørt om Top of the Lake engang, ja. Nei, den var terningkast 4. Ja, det er ikke bra nok. Nei, ikke bra nok. Så det var helgen min, du, takk for meg. Du, det er en kjempehelg, høres ut som. Veldig innholdsrik helg. Masse venner, venner fra Alta, venner fra filmklubben, spist FIFA, spist pitabrød med tunfiske. Du har det fint, ass! Du har det kjempehelg. Tusen takk. Må ikke glemme hvor digg du har det. Ja. Vi går over til deg, Tormann. Jeg har bedrevet forsiktig småviltbeskatning i løpet av helgen. Ja, for det er ut fra de ryktene som jeg har hørt egentlig bare av deg, at det var en veldig forsiktig beskatning. Altså, det var ingen beskatning overhovedet. Det var ikke noe småvilt jeg kunne ta livet av, for jeg dro jo da ut ens æren for å ta livet av småvilt, og det ville seg bare ikke. Nei. Så da gikk jeg tomhent hjem derifra. Fikk du brent av noen haglbygger? Ja, jeg skjøt to skudd mot... I sinne, eller mot dyr? Mot dyr, men de var alt for langt holdt, så jeg skjønte selv at det var håpløst, men jeg håpet at det kanskje kunne ha flaks, at man skulle treffe dem. Men jeg tenker, når man er ute sånn på jakt, og ikke der er noe, der ikke flyr opp noen fugler her og der, da hadde jo jeg gått og skutt litt sånn blink på greiner og litt sånne ting. Hvis jeg så en tom melkekartong, så problem hadde jeg skutt på den. Problem 1. Ingen greiner er til stede. Å nei, det er på Snøfjell. Ja, også ingen tomme melkekartonger er til stede, for da må jeg så få ta med de selv, og så må jeg også rydde det opp igjen etterpå. Ja, det er så kjedelig med skjønner. Men kan jeg stille dette spørsmålet som nå kommer, hvis jeg husker det? Er det noen ganger når du... Jo, litt sånn tilbake til det, når jeg snakket om at jeg kunne drepe Kofi Annan, eller følte at jeg kunne gjøre det. Var det noen ganger du tenkte...
nå kan jeg skyte mine to jaktkompiser, og så bare kjenne på følelsen, sier ikke at du på en måte var i nærheten av å gjøre det, men at du liksom, hvis jeg bare knekker opp hagla nå, og så fyrer brenner av skudd, så er han borte for alt. Ja, ja jeg har tenkt på det så mange ganger tidligere, så jeg er på en måte ferdig med den perioden. Ja. Lagt det litt bak meg, alle de tvangstankene og sånne ting, men det er klart når man er veldig irritert på dem, for eksempel da tenker man, herregud nå tar jeg og blir nå ferdig med han. Og så vi snakket det er jo det med det norske rettssystemet er at hvis du skyter jaktkompisen din, så slipper du ganske kjapt ut igjen, hvis ikke du har tidligere dommer, og at du kan angre veldig, og det er formidlige omstendigheter, jeg var sint, han var irriterende også. Jeg var sint, det var ikke noen ryper. Jeg mener jeg skal klare å skyte min jaktkumpan og slippe ut igjen maks 5 år senere. Ja. Det er nesten helt sikkert. Hva med samvittigheten, Tore? Tror du kjent noe på det, eller? Tiden leger alle sår, også de mentale. 5 til 7 år, så er det over. Men en annen tvangstanke, er det sånn at du tenker, når du går, det skjer ikke noe på fjellet, og det flyr et fly over Dreamliner, kanskje, eller et eller annet sånt, at du får lyst til å sikte etter det og skyte, så tenker du, det ville fint gått, men så trekker du deg, for du tenker, kanskje de når frem. Likevel, de gjør nok ikke det. Nei, de gjør ikke det. Skuddene, altså. Nei, kanskje med en god rifle over innflyvning, så skal jeg klare å skrape bort det, altså. Ja. Det føler jeg, men ja, det har jeg tenkt på masse. Ja. Men akkurat her er det ikke noe flypass i nærheten, så jeg vet at det blir for høyt. Ja, så jeg er ikke bekymret. Jeg kan godt bare fyre av. Ja, ikke sant. Ja, morgenfly fra London, for eksempel. Ja. Bang, bang! Ja, nei, men jeg prøver det da, vær. Jeg gjør det. Jeg skal ta over stafettpinnen. Ja, takk, tusen takk. Takk for pinnen. Jeg hatt det ganske rolig. Jeg så Funny Games igjen. Ja, på Netflix. Ja. Jeg synes den holder seg veldig, veldig godt. Original eller amerikansk versjon? Den amerikanske. Ja, okay. Den er 100% god. Ja, den er 100% god, og jeg vet du hva, jeg har blitt sånn at jeg gidder nesten ikke å se nye filmer. Jeg ser bare filmer som jeg vet er gode, for jeg orker ikke å bruke halvannen til to, til to og en halv, til tre timer på å se møkkafilmer. Det gidder jeg ikke. Ja, men gode anbefalinger for folk til å stole på det. Ja, fordi plutselig så er det sånn at du har vært og sett Siderhus-reglene på Cinemateket. Og så sier du bare, herregud, den var utrolig fin, Ternekast 6. Ja. Og så bare, nei, den er... Ja, nei, jeg føler meg ganske, jeg er veldig kresen, så man kan stort sett stole på meg, men det kan jo være, og hvis det er noe som jeg merker selv at dette er noe spesielt jeg liker, så sier jeg fra om det. Ja, det kan være lurt. Ja, men så hvis du snakker uoppfordret om en film, da vet du at da er det en bra film. Ja, men sånn for eksempel Place Beyond the Pines, som var en av de beste filmene jeg har sett nylig. Ja, den må man bare anbefale på generelt grunnlag. Den skal, vet du hva, den skal gi en sjanse. Ja, for den, du har ikke sett den, nei. Den Iceman også må du se, Steiner. Iceman Shutt? Nei, den Iceman, han er leimorderen. Ja, leimorderen som du snakker om. Du er på ditt aller morsomste dag. Takk for det, og jeg er ikke ferdig, for jeg har også spist kråkebolle i helgen. Har spist kråkebolle? Jeg har spist kråkebolle på Fancy Schmancy Gourmet-restaurant. Måtte du skrelle bollen selv, eller er det sånn... Ferdig skrelt kråkebolle. Er det ikke slimish? Jeg tror det var sånn... Altså, grunnen... Jeg tror det er en grunn til at kråkebolleproduksjon ikke har blitt et sånn kommersielt satsningsområde, fordi det er gøy å ha spist det, hvis du skjønner. Ja, skjønner. Det var ikke liksom, herregud, det kopulerer i munnen. Det er ikke sånn. Næsj. Det er bare, det er noe. Det er, sånn som, det er som å spise bare det brune i et krabbeskjell, for eksempel. Oh, faen meg. Men så med litt sånn dillsaus. Det var veldig fancy servert. Bedre eller verre enn østers? Det smaker like mye hav, hvis du skjønner. Det smaker flo og fjære. Det er det, det smaker det samme. Så jeg kan si... Du vet hva, det smaker det smaker ikke likt, men det smaker nøyaktig like godt, slash vondt. Ja, skjønner. Men når du tar av skallet på bollen, er det en sånn bolle, kråkebolle under der som du som ser sagt, fra... jeg var ikke til stede da kråkebollen ble skrellet. Nei, okay. Den ble servert til meg. Når du fikk den servert, så nå må du begynne å følge med. Kråkebollen kom bare på et fat, den var ferdig dandert på kjøkkenet. Ja, men jeg lurte på om den var dandert som en bolle, eller om den var i skiva. Nei, det har ikke noe med bolle å gjøre. Bollen er over. Over, det var bare innmaten da. I rest my bolle. Synd at det skulle bli siste ord. Steiner har vært så morsom i hele dag. Kan du si det en gang til så blir det siste ord? I rest my bolle. P3. Det er som en slags galopp. En biten til Mylen Rusty og Changing. Den galoppen er i sakte film. Jeg har kanskje sagt det filmer trav, da. Trav? Ja. Galopp, trav? Trav er på en måte bare sånn rusling, mens galopp er jo da beiner du litt sånn. Å ja, ok. Så blir det sagt det film galopp, da. Ja. Ja, kråkebollekongen. Ja, det var...
Det var uunngåelig. Ja, det var uunngåelig. Ja, har du spist, altså har bollekongen spist kråkebolle i helgen, da blir man automatisk kråkebollekongen her på mandagen, altså radioresepsjonen. Har du noen formening om hvor kråke kommer inn i bildet? For jeg synes ikke det ligner nevneverdig på fuglen kråke, eller en annen type kråke det snakker om. Ja, riktig. Nei, for det er jo kråker, det. Sjømat. Det er sjømat. Ja. Nei, gudene vet hvorfor det heter kråkebolle. Det har ikke tatt meg bry å google det. Ja. Jeg kjenner at jeg trenger ikke å vite det heller. Jeg kan leve med greit med det. Man kan ikke vite alt. Nei, jeg kan ikke vite alt. Man kan ikke vite alt. Men jeg tipper kråke liker det, ja. Tror du kråker liker kråkeboll? Ja, overbevist. Kråker og måke. Hva heter måkeboll? Måkeboll, ja. Måkeboll er nok mer, virker nok mer naturlig. Mm. Hva er det vi skal gjøre nå, dere? Brustest! Blå, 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 blå. Gnage på forseglingsplasten, det er noe vi gjorde, det er vel ikke så vanlig å gjøre det nå lenger, men man gjorde det før, husker du, når man kjøpte Coca-Cola på videregående i hvert fall, så gnagde det alltid på forseglingsplasten. Ja, da jeg gikk på videregående, så var også forseglingsplasten litt annerledes. Den hadde på en måte små konvolutter, som sto, disse var konvoluttlignende små plastikkenstander på innsiden, som du kunne brette ut. Åh, tror du ikke det er det ennå? Åh, nei, min venn, da har du ikke drukket brus på lenge, for nå er det sånne hare tagger som stikker ut. I hvert fall på halvlitersflaskene. Ja, nei, beklager, men jeg vet ganske mye om forseglingsetiketten. Ja, du måtte rett og slett slutte å gnage for disse. Jeg sluttet nok å drikke brus før jeg sluttet å tygge på forseglingsplasten. For brus, det synes jeg er, det er en uting. Jeg synes det er godt noen ganger. Jeg husker man kunne sitte en hel tentamen og tygge forseglingsplast. Den ble helt flat og rar. Ja, men, og jeg tror også at det var en eller annen, på en eller annen, et eller annet tidspunkt, så var det snakk om at det å tygge på forseglingsplasten kunne føre til kreft. At det var kreftfremkallende stoffer i forseglingsplasten. Vi skal teste en brusen. Jeg kan fortelle litt om hvilke... Bare kul litt med den der sovebindene. Faen, hva er det heter? Øyebind? Ja. Sovemaske, var det? Sovemaske, eller det man har foran øynene på long haul flights, hvis man skal sove. Coca-Cola leder med 90,7 bobler. Solo Super på andre plass, 77 bobler. På tredje plass ligger Villa med 75,4 bobler. Nederst klipper Fresa fra Kanarøyene. Mest nederst Coca-Cola Light. Det er litt gøy at Coca-Cola er på toppen, og Coca-Cola Light er nesten nede på. Ja, det var snodig. Ja, snodig. Men nye reglene nå er vel at man gir poeng mens man har bindet på, og så må man se om man står for det når man ser hva slags flaske det er snakk om. Hva skjer hvis man ikke står for det? Nei, da er du en litt veik person. Ja. Det er det det handler om. Jeg har lyst til å reteste colaen, men jeg skal ikke si det flere ganger. Vi begynner ikke å reteste colaen. Vi retester ikke colaen. Ta på dere bindet. Det er det man har foran øynene når man flyr langt. Og skal sove. Er det sånn at dere skal... Skal jeg si det også, eller? Nei, du skal ikke si det. Herregud, du har aldri vært med i brustesten før. Ja, men før så første gangen så holdt dere for ørene, husker du det? Ja, nei, du trenger ikke... Jeg tror ikke du trenger det. Altså, det er opp til deg selv, egentlig. Hva du tror er radiodramaturgisk best? Hva tror jeg er radiodramaturgisk best? Jeg tror dere skal holde for ørene. Ok. Ok, da holder du for ørene. Jeg heller oppi her nå, og det jeg heller oppi er... Cherry Coke, Coca-Cola. Hørtes ut som det var i boks denne gangen, og ikke i flaske. Det er i boks denne gangen, ikke flaske denne gangen. Her. Det er så rart at dere ikke kan se. Det er så gøy, for vi får jo en blind fyr i studio senere. Det er toppen av ironi, det. Eller, jeg vet ikke hva. Når folk sier at det er toppen av ironi, så vet jeg ikke hva de mener. Og det lukter godt. Du liker å si det selv. Jeg gjør det. Og det lukter cola-ish. Det er en cola-basert smak. Å, det var godt. Du bruker snakke som et lite barn for det. Den er sånn som... Det er litt sånn... Folk som liker USA synes ofte det er sånn har du den? Hvor jeg fikk blant annet reaksjonen fra en som jobber i Petremor, som heter Maria Riverdal på kjøkkenet, så jeg hentet han så har du den? Den? Skal du drikke den? Og jeg tror jeg vet hva det er også, men det er litt på grunn av det du forklarte, men jeg klarte ikke å smake meg til det. Men jeg synes det er litt... Men det er litt sånn, litt for søtt også, synes jeg kanskje. Men det er jo all brus! Ja, all brus er for søtt! All brus er for søtt! All brus er for søtt! Men det er jo veldig colatte. Det er veldig colatte. Vi skal til Coca-Cola. Ikke Coca-Cola, men Cola-land, ja. Ja, det er Cola. Men er det Cola-konsernet selv som lager dette? Ja, det er nok Cola... Nei, men for søtt. Det der, altså. Det synes jeg ikke er noe morsomt heller, for jeg har hørt på radio folk raper, og det ser jeg forferdelig. Ja, det er dårlig gjort. Det er ikke noe imponerende heller. Nei, det er, jeg kan rape når som helst, det.
Du sa det var kaldt, det var ikke så kaldt. Nei, ikke så kaldt. Kaldere enn en varm... Det er, altså, den er kaldere enn 20 grader som er i dette rommet. Det jeg kan si er at jeg skjønte hva det var når du fortalte den lille anekdoten, og jeg må si at da synes jeg det smakte bedre enn det jeg hadde trodd. Enn det jeg har husket da, før jeg har smakt det. Men det er ikke noe vi skal si hva det er før du har gitt en karakter, Tore. Nei, jeg gir karakter nå. Jeg gir 45 bobler. Og det var bobler. Mye bedre enn 45 bobler. Du bestemmer ikke hvor mange bobler jeg synes denne fortjener. Men en av de få gangene jeg har drukket opp alt de sammen. Du kan få litt mer påfyll også. Fy søren, det er utrolig å høre. Jeg vil gi 81. Er du gæren? Noen synes det. Du kompenserer for det du har dreit ut cola. 81 bobler fra Bjarte. Hva vil du gi, Steina? Jeg vil gi 35, og jeg gir også 35 bobler til denne drikken her. Det er ikke godt nok. Skal du drikke dette her til maten, eller? En god lasagne og så dette her. Har du lyst til å si hva det er, Tore? Jeg tror det er Dr. Pepper, jeg. Det er feil. Det er feil. Er det ikke Dr. Pepper? Nei, hva tror du det er, Bjarte? Det kan han ikke. Nei, men hva tror du? Nei, det er Pepsi-Cola. Nei, det er ikke Pepsi-Cola. Det er Cherry Coke. Ja, Cherry Coke. Coca-Cola Cherry, altså med en... Det skal liksom være kirsebær-smak, eller kirsebær, som Tore sier. Jeg kan ikke si det. Nei, prøv å si det. Kirsebær. Er det feil? Nei, det er ordet. Kirsebær. Kirsebær. Sukker er hentet fra Skåne. Det er en svensk tapning av Cherry Coke. Skånsk. Men det er ikke så veldig langt. Jeg synes det er veldig likt cola. Ja, det var veldig likt cola. Veldig. Men tenk at jeg trodde det var Dr. Pepper. Ja, tenkte jeg det. Å faen, nå ble sikkert Coca-Cola-kompani lei seg når du sa det. Det samme kompani. Men tror du du hadde klart å skille denne fra vanlig cola hvis det hadde vært en blindtest? Det var akkurat det jeg var nå, en blindtest, så jeg klarte å skille den fra vanlig cola. Altså, ikke at det ja, men du, riktig. Ja, men du visste at vi hadde jo testet cola tidligere, derfor, derfor visste du at det var ikke cola. Øynene dine er rare. Den drar fjeset i den sovegreien. Det er noe av det morsomste. Klarer ikke å få si, hva heter øyebindene? Drar fjeset ditt på en rar måte. Det morsomste, noe av det morsomste man kan gjøre med øynene, er jo å ta en strikk rundt hodet. Ja. Rett over øynbrynene, sånn at det blir dyttet ned. Absolutt. Ja, det synes jeg er utrolig. Hvorfor gjør vi ikke det mer? Fordi jeg har ikke strikk. Jeg kan skaffe strikk her. Jeg regner litt på det, ser hvor Cherry Coke'en havner på listen over Brucey vi har testet. Vi skal smake på en annen etter Big Bang. Dette er Saturn Freeway, og det er vel ikke en ordentlig freeway, vel? Nei, jeg har feil freeway. P3. Blå, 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 blå. Det bruser ut av nesten. Blåsflaske. Min nage på forskjermingsplassen. Det er ikke sånn. Det er ikke sånn. Hvorfor sier du det annerledes? Sånn er det du sier. Det er ganske tydelig hva det er jeg sier der. Hvor, da tenker jeg sånn, hva er det egentlig som er grunnen til at du ikke klarer å gjengi det sånn som jeg synger det? Eller prøver du å si det? Er du sikker på teksten? Sikker på at 20-30% av alle lytterne nynner på denne sangen eller den lille tudelutten når jeg har hørt jinglen da. Det er helt sikkert. Ja, det tror jeg også. Det tror jeg. Du sier liksom ja, så vi tenker når du får servert en øl, skal du ha en øl. Ja, i stedet for ja. Ja, i stedet for ja. Nei, det er sånn, hei, vil du ha noe drikke til hamburgeren? Ja. Ok. 53,7 bobler fikk Coca-Cola Cherry her i radioresepsjons internasjonale brustest den 30.09.13. Ja, nå er det snart oktober. Ja, nærmer seg jul. Nærmer seg jul. Nei, vet du hva? Dere skal få smake på en ny brus, en utfordrer da, til alle de andre brusene vi har testet. Dere kan egentlig bare ta på dere øynebindene. Jeg vet ikke hva man skal si. Det man har foran øynene når man flyr med masken. Sovemasken. Sovemasken gjerne. Shit, jeg må ut og hente. Bare hold det, skriver det. Jeg tar med bindet igjen, jeg da. Ja, jeg holder bindet på, jeg. Du ser helt sprø ut. Ser jeg sprø ut? Ja. Ta på bindet. Det er jo veldig, jeg vet ikke om jeg har sagt det før, men det er jo påfallende hvor likt sånne sovemasker er faktiske kvinnebind, altså sanitærbind. Ja. For det er men til og med det der mønstre og formen, som skal jo passe til musa. Men i tillegg så har du da en sånn utstikker til nesen, som gjør at når jeg så på deg nå, jeg tok av øynbindet, så ser det ut som om du har nebb, faktisk. Ja, ok, da skal jeg lukke igjen ørene, jenter, for nå skal jeg avsløre hva vi skal smake på. Ja.
Vi skal smake på Burn Energy Drink. Burn, Burn Energy Drink. Burn Energy Drink. Ok, ja! Kom med armen. Kom nærmere, Bjørte. Nærmere, nærmere meg! Jeg sitter jo her. Der. Takk. Der er du, Tore. Hei. Her er jeg. Jeg visste ikke at denne drikken hadde den fargen. For jeg, hvis jeg har drukket den, som kanskje to ganger i mitt liv, så har jeg drukket den rett fra boksen. Og ja, den tror jeg den bare kommer i boks, faktisk. Men sa du bare at du har drukket det to ganger? Jeg vil ikke si jenta hvor mange ganger jeg har drukket den. Hæ, du har drukket det mange flere enn to ganger. Ja, det tror jeg, tenker jeg også du har. Jeg har sett deg drikke det. Ok. Jeg synes det er, jeg synes det er godt. Jeg vet, jeg skjønte hva det var med en gang. En av de få brusene er virkelig bare, den nailer jeg på første, liksom. Mm. For da var det ikke noe tvil om hva det er, liksom. Men jeg burde ikke si det, da. Jeg ble usikker regnet, for jeg trodde jeg visste hva det var, men når jeg smakte den, så ble jeg litt usikker. Ja, det kan jo være et avart, men altså, hovedleverandøren av denne drikken... Var ikke den ganske god? Mm, altså, den har den der syrligheten, for det er ganske søtt, og så har du den syrligheten som kommer litt etterpå, som gjør at den blir litt frisk. Det mangler alle de andre brusene. De har ikke den syrligheten. De har bare søtheten. Det er søtt og jævlig, men faen, samme godt, altså. Ja, det er faen samme godt, altså. Men er det en sånn brus som det er litt harrig å gå med gatelangs og drikke rett av boksen? For din generasjon, altså foreldregenerasjonen til lytterne, så er det litt harrig å gå og drikke. Men ungdommer synes dette er helt greit å gå på gata og drikke. Alle i foreldregenerasjonen ser jo litt rar ut når de går og drikker brus fra boks sånn tilfeldig på gata. Jeg kan si at jeg synes det er litt rart når tjukke ungdommer drikker på gata og drikker denne her fra en halvliters boks. For dette er en... Ja, da er det det jeg tror det. Ja, da er det det du tror det jeg... Hva, hvor mange bobler vil dere gi til denne brusen som det jo egentlig er? Jeg synes det er grisegodt det, og jeg kan godt tenke på å drikke til mat og på kveldstid, men det er så redd for å ikke få lov å sove. Eller få sove. Jeg gir, vet du hva jeg gir? Ja. Jeg gir 75 bobler. 75 bobler? Ja, det gjør jeg. 5 bobler til denne brusen. Altså. Ja. Jeg synes jo at dette var bedre enn det forrige, sånn at derfor må jeg gi høyere, jeg tror det var 81 i gang i sted. Jeg gir... Jeg gir 89, jeg. 80? Herregud! Men jeg trodde, det er ikke Red Bull, men det var det jeg trodde var. Nei, det er ikke Red Bull. Er det ikke Red Bull? Nei, det tror ikke det er. Jeg tror ikke det er det. Jeg vet, 10.000 kroner på at det er Red Bull. Ekte kroner. Ekte kroner? Vedder du mot meg også, Tore? Ikke mot deg, men vedder mot Bjørte. Vedder du 10.000 kroner mot meg? Mener du ekte kroner, så jeg får 10.000 kroner av deg hvis det er Red Bull? Eller er det KR Kraftig Rumpespark? For at jeg er villig til å vedde 10.000 kroner imot at det er Red Bull. Jeg gir i hvert fall 68. Vedder du 10.000 kroner imot? Ja, hvis jeg vedder 10.000 kroner imot. Da tør ikke jeg vedde, det skjønner vi vel. Jeg gir 68 bobler, ikke 65. Det er ikke Red Bull. Men ok, hvor mye ga jeg, Bjørte? 69? Nei. Jeg har 68, for jeg er lei av 69. Er du lei av 69? Det er den deiligste stillingen som finnes. Ja, men ikke stillingen er lei av, det er altså... Tallet. Da tar jeg meg. Og alt det fører med seg. Er det Red Bull, eller? Har dere veddet 10 000 kroner? Er det store spørsmålet? Ved noe annet, da. Nei, det er ikke Red Bull. Nei, det er ikke Red Bull, for den er rød. Så gøy alle dere. Kunne ikke dere vedda et litt mindre beløp, så hadde det blitt realistisk? Ja, men jeg orker ikke å tape. Det var Burn! Burn yes, energy drink! Burn energy drink! Det var overraskende godt, altså. Men kanskje det er bedre enn Red Bull, da? Det er det jeg lurer på om det. Ja, var ikke den god? Ja, den var god, altså. Ja, kjempegod. Jeg skrev 69, men sa 68. Ja, det er fort gjort. Ja, jeg regner litt på det. Den her kommer ganske høyt opp, tror jeg. En morgen vil ikke slå Coca-Cola, for ingen har valgt over 90, og den har 90,7 bobler. Men det som jeg synes er så bra med Red Bull, det er at de har de der små flaskene, at det holder liksom den lille flasken, eller lille boksen. En liten boks dette her også. Nei, shit, de har det samme her. Fy søt! Slått i bakken av Burns. Slått i bakken av små bokser. Åh. Ja. Jeg tror vi er på setning for min i hvert fall. Slått i bakken av boksen til Burn. Burns box. Burns okay. Box. Vi skal snart sette i gang Aktualitetsmagasinet, og vi trenger flere aktuelle nyhetssaker som dere vil at vi skal ta opp til diskusjon her i vårt lettbeint underholdningsmagasin, nemlig Radioresepsjonen. Send en e-post eller en sms til 1987 koderesepsjon, eller til rrkrøllalfa.nrk.no. Dette er Bastille, Laura Palmer. Dette er Radioresepsjonen. P3. Bastille. Med låta Laura Palmer! Who killed Laura Palmer? Husker du det, eller? Jeg er for gammel referanse for lytterne. Ja, men jeg tar det likevel, siden vi er gamle nok til å sette Twin Peaks. Nå er det ikke et monster som går igjen i alle de forskjellige karakterene? Det er ikke en person? Spoiler. Vær forsiktig. Nei, men herregud. Det er vel Bob som, altså... Det er vanskelig å si hvem som drepte Laura Palmer. Da har jeg en helt annen oppfatning. Jeg tror det var veldig konkret hvem som hadde drept... Lillen Palmer? Nei, jeg vil ikke si det. Ja. Si det da. Nei, men Laura Palmer er i hvert fall død i første episode, så det er veldig greit. Ja, det er veldig greit. Ja. Vakker, veldig vakker. Ja, fantastisk, flott dame.
Men nå er hun død. Vi er klare. Jeg kan fortelle hva Burn Energy Drink fikk, og havnet på en jæskla god andreplass. Rett bak Coca-Cola med 77,3 bobler. Burn Energy Drink, og det er noen som sier Energy Drink er vel ikke bedre? Det er noen som sier, men altså, det er en kulsyreholdig leskedrikk, og det er brus, i hvert fall i våre gamle øyne. Ja, og så tror jeg også at kategoriseringen brus er ikke noe som brukes på høyt akademisk nivå, for det er bare, det bruser! Det er vel det som er brus. Det bruser, da må det være brus, det sier vi i hvert fall. Ja, det sier i hvert fall vi. Da skal vi til Aktualitetsmagasinet. Ja. Åja, så disse gratis programene må jeg ha. Se fram Eskens liv i bilder. Resultatet på tredje kvartal i musikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. Det er tid for Aktualitetsmagasinet, som dere sikkert forstår. Og Bjarte Tjøstheim, du er klar som et klar som en egg. Som en egg, ja. Heter det. Visste du det? Nei. Dette lærte jeg av Einar Tørnqvist da jeg var gjest i programmet hans. Han sa at det handler om knivsegg og ikke et egg. Klar som en egg. Eggen, er det egget Kilde? Som er klar, ja? En fyr som snakker på VGT. Men det er jo et egg, det har jo ikke noe med klarhet å gjøre. Altså, tenker jeg på den runde hvite varianten fra hønsemusa. Så jeg er enig med Tørnqvist. Hønasmus. Hønasmus. Poetisk. Hønasmus. Det er den gamle vitsen, eller den gåten, som er sånn der en dame har masse høner under... Nei, det er ikke sånn. Flyvertin, er det ikke det? Nei, jeg tror ikke det trenger flyvertin. For jeg har hørt at den er en gammel bondekone, jeg. Hørte, flyvertin har jo korte skjørt. Det er helt uvanlig. Flyvertin har to høner under skjørtet. Ja. Og hvor mange høner blir det der da? Ja, det tror jeg er feil, for da blir det på en måte to høner. Jo, for da betyr det egentlig at hun har en spill levende høne, og så har hun i tillegg til sitt eget kjønnsorgan. Nei, to høner. Så da blir det to høner under skjørtet, så er det fem høner da. Fem høner, ja. For høna og høne nå, ikke sant? Ja, riktig, men likevel, da blir det jo feil i premissa. Fordi du sier at hun har to høner, og da skal du egentlig si hvor mange høner hun faktisk har. Ja. Ja, men du snakker om sånne høner, altså, får jeg lyst til å vitse spalten tilbake. Altså, Vi skal gå til en aktuell sak som er sendt inn til oss. Skulle ikke jeg begynne? Jo, vær så god. Ja, det kommer fra Tom André, vår gode venn. Hei, Tom André. Han har en sak fra lokalavisen i Horten, gjengangeren, er vi stemt. Og det handler da om en... Er det en spøkelsesbasert avis? Spøkelsesavisen, kaller vi den på folkemunnet. Redaktør, spøkelseskladden. Nei, det blir for lavt nivå. Men i hvert fall, det er en 83 år gammel dame som kjemper om, for å beholde førerkortet sitt. Hun har vært bilist, eller sjåfør, bilist i 60 år, og nå vil de ta fra henne førerkortet. Jeg vet ikke hvorfor, men drit i det, damene. Spørsmålet er da fra Tom André. Når synes dere disse gamle fossilene burde miste førerkortet sitt, hvis i det hele tatt? I det de kjører på noen som får varig med en. Ikke før det? Nei, da burde de ta innbrass. Men hva med proaktivitet? Altså, man vil jo heller la være. Før de kjører på noen som får vare med. Ja, jeg synes det kan være greit å kline til med en test når man fyller 70, for eksempel. Ja. Og det er ikke sånn her at man skal ikke nedverdige det gamle til å ta en test til, men da må vi begynne å roe ned reken. Er du sikker på, før reken roes her, at det ikke er en sånn en test allerede? Ikke en obligatorisk test for 70-åringer, det tror ikke jeg det er. Men når er det du må begynne å gå til legen for å få fornyet det et år om gangen? Ja, men altså, førekortet ditt er jo gyldig til du fyller 100 år gammel, så det er ikke noe vits å få fornyet førekortet hvis ikke du... Ja, til du fyller 100, det er jo så lenge det varer. Men jeg trodde du måtte til lege når du var bare passert... Du går til legen hele tiden. Nei, men jeg har unnskyld, men jeg tror når du blir en viss alder, så må du gå til lege for å få kjøretillatelse eller et eller annet sånt som er sånn for ett år eller to år om gangen. Men hva er vitsen om at det er gyldig frem til du fyller 100 da? Men burde ikke... Nei, det vet jeg ikke. Men jeg mener jo, jeg er jo enda mer streng enn Tore, for jeg mener at i det du blir tatt for å kjøre under fartsgrensen på en vei, da tenker jeg at man skal loppe noen for førerkortet. Det er jo også sånn at hvis hun tok førerkortet for 60 år siden, altså i 1950-ish da, 53 da, for å være helt nøyaktig, så er det jo, altså de hadde jo ikke rundkjøringer for eksempel på den tiden.
Nei, det var ikke noen rundkjøringer da. Så rundkjøringer har jo kommet liksom, ikke ja, men... de senere år, men det er, altså, det er ikke, det er ikke, de hadde ikke det på 50-tallet. Men Potti, det er ikke sånn at hun kjørte bil i 1953, og så plutselig skal hun kjøre bil igjen i 2013. Men, men hun kan aldri være helt bombesikker på hvordan rundkjøringer skal forseres. Jeg mener at det et appendix til Bjartes lov om når man skal begynne å vurdere å ta fjerne førekortet, ja, det er jo da at i det du kjører veldig sakte, mm, så må man ta en ny test. I det du ligger litt under fartsgrensen, mm, må du drepes på stedet. Ja. Da må du drepes på for stedet. For en ting er å kjøre i 40 i 60-sone, ja, en annen ting er å kjøre i 55 i 60-sone, det er da du burde skytes. Da burde du skytes. Ja, for hvis du kjører i 40, så er det noe galt. Hvis du kjører i 55, så er du idiot! Ja. Du savnet jo som ekstrautstyr på Audien din i forrige uke, Tore, savnet du maskingevær. Ja, du gjorde det. Foran blinklysene. Ja, så du kan skyte de som kjører i 55 i 60-sone. Rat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 
En annen ting også er at man skal alltid tenke på når man er ute og kjører. Man tenker liksom, så lenge jeg følger trafikkreglene, så vil alt gå bra. Jeg vil ikke havne i situasjoner som er farlige for meg selv og mine barn eller for andre trafikanter. Høres som han Horge, han unge skuespiller. Henrik Horge. Ja, men i hvert fall så du må alltid vite at det kan være 95 år gamle kjerringer som er ute og kjører bil. Det må man alltid tenke på. Men det du ikke må glemme, i hvert fall nå snart, er at det kan også være han Bandidos-lederen som snart slipper ut av fengsel, og som er det skumleste mennesket i hele verden. Riktig. Jeg havna mellom to biler, som åpenbart var tyskregistrert Porsche Cayenne her på vei hjem fra jobben forrige uke. Og så liksom kjørte sånn kjapt forbi meg og la seg foran meg, og da tuta jeg, og så blinket jeg med lysene, og så havna jeg i kø da, mellom de to, og det var skummel, sånn mafia ut, han som kjørte en Cayenne da, og de løp ut av bilen, og inn i bilen bak og sånn, og jeg satt der, herregud, nå ble jeg skutt. Det er baltrefolk overalt, vær på vakt, altså. Og jeg har en veldig god baltreradar, så jeg vet når jeg skal tute og ikke. Jeg tuter alltid på Yaris, for eksempel. Det er tutbart. Det er ikke noen baltrefolk der. Stort sett alle Hyundai-biler kan tute på. Ja, bortsett fra ikke Santa Fe. Nei, ja, Santa Fe er farligere. Men jeg synes at BMW, det kan man glemme. Ikke tute på BMW. I hvert fall ikke med sånne kule spoiler og sånt. Nesten alt tyskprodusert burde la være å tute på. Rett og slett. Altså gamle folkevognbuss, altså, med sånn, det kan du tute på. Du vet ikke hva, det kan være casuals på vei til fotballkamper eller sånt nå. Ja, ok. Ok, vi skal ta en ny sak her, sendt inn fra Edvin Strømme, som alltid bidrar. Hei, Strømme. Han skriver her, det nye operativ systemet til Apple iOS 7 har ført til misnøye fra mange iPhone-brukere. Nå kommer det også frem at Apple sin kundesupport kundesupport-side forteller at da folk blir fysisk dårlige av de nye animasjonene på den oppdateringen på iPhone. At flere har uttrykt at det blir kvalme og trekker parallell til bilsyke. Har noen av dere i studio testet dette operativsystemet i så lende? Hva er deres tanker rundt dette? Ja, jeg vil jo si at jeg pleier å være veldig skeptisk til oppdateringer av operativsystemer. Men nå tenkte jeg at jeg skulle ta det imot med åpne armer. Og det var en eller massiv oppdatering her. Det er en helt ny telefon du får, i hvert fall brukergrensesnittmessig, eller interface, som mange andre datafolk velger å kalle det. Men så jeg var veldig positiv, men så synes jeg at det er dårligere enn det var. Jeg har nemlig ikke gjort det. Jeg har heller ikke gjort det, for jeg hørte også, det er noe sånn greie at de kan overvåke deg med det nye, det der greiene. Kan du overvåke med det gamle? Ja, de kan kanskje det. Ja, kan med det gamle også. Men ja, de kan overvåke det enda mer. Men hva er det sånn? Du er enten her, eller så er du hjemme og spiller spill. Det bare gjør det om de ser hva du driver med. Kan de se det også? Kan de se det også? For jeg har bare hørt at liksom, de vet, hvis du har telefonen i lomma, så vet de hvor du er hele tiden. Ja, om du har ereksjon, vet jeg også. Det er nesten aldri. Nei, vi må også dra opp ved, jeg tror det er galt med iPhone til Bjarte Sjøstheim og sjekke, for han har nesten aldri ereksjon lenger. Men det kan jo være at det er fordi den ligger i lommen, at det, ja, at den blir at ereksjonen har rot seg. Når du kjenner, når du registrerer varme og blod strømmer til, da registrerer den det til PST, Bjarte, og du blir lagret i databaser. Det er masse blod i buksen, de kjøste meg. Jeg vil i hvert fall bare si om operativsystemet. Ser ikke ut som et barne-TV-program. Jo, men sånn er det alltid med oppdateringer, at hvis når det kommer, så er det sånn, herregud, dette er så ikke bra et barne-tv-program, og så videre, og så etter, la oss si, et halvt år, får du se hvordan du så ut før, og da tenker du at, oi, det var jo det som var barne-tv-program. Mm, ja, okay. Hovedankepunkt som du har nevnt tidligere, men ikke nevnt nå, og som jeg har hørt andre har sagt også, det er rett og slett at programmet som
du trykker på og skal inn på, det bruker mye lengre tid før det er klart da, rett og slett. Det gjør det, for det skal være noe fancy notat, og så du skal bare skrive raskt eller en tekstmelding, så det er sånn... Og nå er programmet klart, ja, å skrive. Mens du som har førstehåndskunnskap om dette, Tore, du har brukt dette her en ukes tid, dette nye operativsystemet, har du kjent på litt sånn bilsyke, at du blir litt kvalm av det? Ja, for det, når du for eksempel er inne i inboxen for SMS, så er det, og du drar for eksempel i det, så går alt opp sånn... Æsj! Og det klemmer seg, altså den boksen hvor teksten står inne i, den klemmer seg litt sammen når du drar i den, og det er en ganske unødvendig effekt, altså. Får jeg bare høre lydvisualiseringen av hva som skjer igjen? Nå drar jeg tjo. Åh, jeg blir kvalm bare høre det. Ja. Sikkert, og det går litt for sakte det gjør det. Men altså, vil telefonen min tilintet gjøre seg selv hvis jeg ikke oppdaterer den? Altså, på et eller annet tidspunkt så må du vel gjøre det, og så får du bare håpe på at det kommer små førstehjelpsskrin etter at, som får redde opp i de irriterende tingene som er da i det nye. Ja, for det jeg også tenker, at hvis vi venter litt, Steiner, så kommer det kanskje en sånn oppdatering til som vil rette på mange av disse tingene. Så hvis vi venter med å oppdatere den der 07, det heter, eller iOS 7. Så venter vi litt, og så har de fikset opp i alle de kvalme tingene. Jeg skal prøve å vente til neste oppdatering. Det skal jeg også gjøre. Jeg tror du driter deg selv i en bjørnetjeneste. Du gjør deg selv en dritetjeneste. Ja, det tror jeg. Ok, skal vi ta en liten musikalsk drudelutt? Bitt litsen. Vi skal høre The 1975. Når du var født, Stenner? Ja, det er helt riktig, Tore. 1975 ble jeg født. Det ble Asbjørn Slettemark også. Yes! To! Dette er en sang som er viet til den deilige verden av sjokolade. Dette er Chocolati, heter den, eller Chocolat. Oh ja, så disse gratis programene må jeg ha. Se fram Eskens liv i bilder. Resultatet på tredje kvartal i butikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. Aktualitetsmagasinet er her hos deg, kjære venn, og det er din mulighet til å la oss i radioresepsjonen debattere viktige nyhetssaker som er å finne i nyhetsbildet nøyaktig nå. Ja. Jeg kan ta en sak som er sendt inn her fra Pluggen Balle. Ja, gjør det, Tore. Da føler jeg at du holder en veldig lav og fin... Ja, jeg gjør det fordi jeg liker å... Vi skal si hvorfor Tore gjør det. Ja. For å spare på kreftene. Fordi vi skal holde på helt til klokka blir to i dag. Det er blant annet. Men i tillegg til også å skape en helt enestående dynamikk i sendingen. Og Pluggen Balle, han skriver en artikkel... Ja, det er vi ferdig med for lenge siden. En artikkel på VGs vektklubb kan fortelle at det å lære barna sine å alltid spise opp maten sin kan gjøre at de blir overvektige og får problemer senere i livet. Stenner? Ja, takk for at jeg fikk ordet der. Jeg ser også saken, har den foran meg på skjermen. Det står strenge foreldre kan gi overvektige barn. Ja. Alt for strenge regler ved matbordet gir økt risiko for overvekt hos barn. Er du av typen som tvinger barnet til å spise opp maten, da øker sjansene for at barnet blir overvektig. Og Steinar, du mener at dette er noe som har skjedd i vår familie. Ja, den teorien der lanserte jeg for mange år siden. Jeg fikk alltid beskjed om å spise opp maten min. Var ikke problemet hjemmes der at hvis Tore ikke klarte å spise... Slapp, vi kommer til det. Vi kommer til det, Bjørte. Det er ikke noe som foregripe. Vi har masse enn tid, skjønner du? Masse! Bare hold... Det er et utrolig humoristisk poeng du skal komme med der. Ja, det skal jeg til. Veldig humoristisk. Og det har vist seg da at jeg har jo litt høyere BMI enn kanskje som er anbefalt av alle disse jævla helsekosthorene og vektfriker der ute. Ja. Jeg synes jeg klarer meg greit, men jeg er jo klart... Spørs om du lever like lenge som vekthorene da? Jeg kunne sikkert vært noen kilo lettere, det kunne jeg vært. Ja. Dere lurer på om jeg klandrer mine foreldre? Ja, og jeg lurer på om du føler lettelse over å få høre at det kanskje stemmer den teorien du selv hadde en gang, og tvinger du selv dine egne barn til å spise opp all maten? Nei, det gjør jeg ikke. Det gjør jeg ikke. Jeg sier at min datter skal spise til hun blir mett, og så er det greit. Men hvis hun da sier litt for tidlig, synes du, at hun er mett, som er kanskje en unnskyldning som hun har lært seg til, en kynisk unnskyldning. Da sier jeg, spis litt til, sier jeg. Ja, nettopp. Fordi at det er en... Men det er aldri, som mine foreldre spiser alltid opp maten min, og det har utviklet en sånn greie at jeg alltid spiser opp maten min fortsatt, altså det er ikke sånn, jeg kjenner ikke på den metthetsfølelsen.
Jeg kjenner ikke meg. Du er mer hestete enn folk flest da. Jeg er mer hestete enn folk flest. Hva mener du med hestete? Jeg føler jeg har et inntrykk av at de for eksempel drikker vann til de eksploderer. Men er ikke det mer eller ikke mye hundete? Altså hunder spiser til de ikke orker mer. Ikke, ja, da min hund har ikke eksplodert. Men jeg tror hyre hester også er litt sånn. Men det er ikke sånn at jeg tar på en ny porsjon. Men jeg spiser alltid opp det som er på tallerken. Det er sjelden du bare har en porsjon. Ja. Men når er det jeg skal si, nå skal jeg komme med det humoristiske poenget. Med det humoristiske på min bekostning nå, du. Ja, for dere har fortalt meg, eller Tore har sagt, at det ofte også handler om at det ikke er at du skal spise opp maten. Det gjelder ikke lenger, ikke sant? Du forstår det? Ja, men det er fordi vi ikke bor sammen. Vi bor ikke sammen lenger. Men hadde vi bodd sammen, så hadde de... Ja, men søndagsmiddagene dere har med familien, gjelder ikke det, eller? Nei. Okay. Fortell humoren først. Fortell den utrolig morsomme humoren. Legg humoren. For at jeg har blitt fortalt av deler av din familie, Steiner, at det handler ikke bare om at du måtte spise opp din mat, men hvis Tore ikke klarte mer, så måtte du spise opp resten av hans. Du legger opp sånn at jeg skal fortelle hvordan det egentlig var. Altså, greia var at Tore hadde da magamål, sånn heter. Så han var ikke alltid han orket å spise opp maten sin. Dette her er jo når vi var yngre da, og i begynnelsen av tenårene, et cetera. Så sier da Tore, jeg orker ikke å spise om maten din, så sier mutteren «Jeg er ikke så ferdig! Steinar tar det han!» Ja, for da er det på en måte... Så da fikk jeg liksom litt sånn restauratorer da. Ja, sånn sett da. Jeg har flaks da, men jeg har jo også blitt litt grann overvektig. Det har jeg. Ja. Det har jeg. Men det begynner å rosa. Ja, det rosa. Det er rosa. Ja. Ja. Jeg synes ikke du skal bli så mye tynnere, Steinar. Men Bjørte, hva synes du da? Det er noe av skjermen, si. Ja, men husk på... Jeg snakker også med Marianne Thomassen i Surfer Rosa. Aldri skulle tatt en øyeoperasjon, for mye søtere da hun hadde så litt sånn skjevt. Ute av rampelyset nå, si. Ute av rampelyset nå, si. Men Bjørte, ble ikke du tvunget til å spise opp maten din hjemme i prestefamilien? Jeg mener også at det var en sånn greie å spise opp maten din, men kanskje de var... Du hadde ikke en liten skreppe på magen som du heltet opp i, for å lure foreldrene dine? Gud er en makt som bestemmer over menneskene, som bestemmer hvordan livet på jorden skal være. Og det er rart, man klarer ikke helt å fri seg fra den tanken resten av livet. Hvis foreldrene dine, hvis faren din hadde vært, ikke vært prest, men hadde vært nisse, hadde du trodd på nissen da? Hadde du trodd på nissen da? Hvis faren din var nisse, så var det jo nisse. Selvfølgelig vil du tro på det. Ja. Ok, hvis faren din hadde sagt at det finnes fjøsnisser, hadde du trodd på det? Men du, kanskje hadde jeg det. Og så hadde du slikket det den dag i dag, at det er sånn, ja, kanskje du fortsatt gjør det, jeg vet ikke. En gang i barndommen, da jeg var et tilfelle i julen, så visste jeg jo at det var som regel en i familien som stakk ut og skulle et lite æren på toalettet eller noe sånt, så kom det plutselig inn i julenisse, så klarte jeg liksom å skjønne det. Men en juldag var sånn... Tusen takk, jeg var veldig intelligent som barn. Men, <Like over. laughs> ja. Men da jeg var sånn 89 år gammel, så satt vi hjemme, hele familien satt ved juletre og pakker, og så plutselig dukte det opp en julenisse helt uanmeldt, med gaver og pakker. Og du registrerte at alle de voksne var til stede i rommet. Besteforeldre, onkler og tanter, alle som skulle være der, var der. Men likevel så var det en julenisse som forstår seg. Unnskyld meg, jeg ble interessert nå siden du har vokst opp, har en kristen oppvekst, liksom. Burde ikke altså foreldrene dine, i stedet for å sende nissen inn, altså sende kledet som Jesus, og så komme inn og si, her er Jesus, Jesus kom med gaver. Og så får du bare, stikke fingeren i hørt. Ja, så vil du kanskje tro på Jesus lenger da, enn det man ville gjort hvis Jesus man aldri har sett Jesus. Hvis du fingrer stigmatene hans, så får du bekreftet. Ikke si fingre stigmatene, sier jeg til programmet. Hva sånn, mener du fingre stigmatene? Altså, du må jo få fingre stigmatene, det er jo det som bekreftet. Tror du ikke det er grodd nå? Det var grodd. Ja. Han sikkert smørte inn med noe. Det er blasfemisk. Ja, det er veldig blasfemisk. Ja, men det er lov, det er lov. Det er lov, det står i loven. Freedom of speech will never die. Yeah, that's right, boy. Så du ikke, ingen som vil vite hvem den julenissen var? Jo, det var naboen da, eller? Er det kjendis? Ja, det var naboen. Det var ikke Dan Børge, liksom. Nei, nei, dessverre. Hvis naboen hadde vært Dan Børge, så hadde det jo antageligvis vært han. Det, ja. Vet du hva? Det, ja. Hvis jeg, til alle kristne foreldre der ute, i stedet for å gå ut og late som du skal handle Pepsi Max på bunnpris, og komme tilbake som nisse, kom tilbake som Jesus, hvis du er kristen og vil lære barna dine at Jesus fint. Altså. Eller Gud, da, kan han også komme tilbake som. Ja, men Gud, han er mer abstrakt. Ja, men han er mer nissete framtoning. Gass. Gass. I hvert fall i populærkulturen. Han er veldig nissete. Han er det, jeg tror det er der nissen kommer litt fra. En liten ting til, eller? Ja! Kanskje du kan ta det, Bjørte? Jeg kan ta det. Du har ikke skrudd av PC-en og klart å gå til lunsj, du? Ikke helt ærlig, men det er ikke lenge til. Nei. Det kommer fra Balle type plugg. Ja, Balle. Han igjen, ja. Ja, men ta den her, for han tar en liten sånn kjendisnotis. Ja. Rein Alexander, sangeren og kjendisen, han har jo... Først er du en kjendis? Ja. Sanger på andre plass. Ja. Men jeg tror han er veldig aktiv sanger i juletiden. Nei, mer aktiv som kjendis. Resten av året. Jeg tror han, det han prøver å leve av nå, bare kjendis. Han har trukket seg fra... Han har trukket seg fra Skal vi danse? Fordi han er utbrent. Han har trukket seg fra Skal vi danse?
vi danse mid-season. Han og har gjort det. Og Tom Nordli som trakk seg. Han har trukket seg to ganger. Og så kommer Rein Alexander inn som vikaren, eller som tar over Tom Nordli. Så trekker jo faen steike meg vikaren seg også. Ja. Har du hørt noe med å hoste opp flere penger da, så at ikke de trekker seg? Men det jeg tror de undervurderer, det er det at de tenker sånn, ja, så gøy å være med, skal vi danse? Og så er de ikke klar over hvilken fysisk anstrengelse og hvilken sinnssyk trening som ligger bak for å være med her. Ja. Ellers er han redd for å tape, rett og slett. Ja, for, har du sett noe på Skal vi danse, eller? Ingenting, jeg har ikke sett ett eneste minutt. Jeg skal spare det til siste finalesending. Da skal jeg rigge meg til og invitere venner, ha sånn homoflagg og sånt, for det er sikkert mye homser som ser på. Ja, det er det. Du skal ikke prøve å få plass der da, i selve studiet, du kan sitte foran og se det i virkeligheten? Kanskje det er noe. Det var veldig gøy. Kanskje vi, alle vi tre i radioresepsjonen kunne hørt om det var mulig å jeg få billetter. Jeg tror de vil at, ha publikum som trekker opp stemningen. Jeg vet ikke om vi hadde klart det. Ja, hvis vi hadde fått en flaske Dom Perignon på bordet. Da må det bli en flaske hver. Ja. Ikke en på del, ja. Ja. Men det eneste jeg har fått med meg er at det er hun Katrine Sørland, hun danser med fake rumpe, at hun har rumpeinnlegg. Det var stor sak med det. Og der må jeg si til henne, som medierådgiver for henne, så har vi sagt at ikke stå frem, ha bare sex i rumpe. Jeg vil bare se sex i rumpe. Jeg vil ikke vite at den er falsk. Tenk deg når det gir mer smak å få den lille spettrumpa der, og så må du inn og operere ned på Volvo. Ja, eller hvis du da blir med noen hjem, og så klarer du å rive av deg buksene, så detter rumpa av, og så ser du bare to skinnhøl som er der hvor rumpa er. Ja, forferdelig. Trist. Vi må gi oss. Vi skal høre Sigrid Råbø. Dette her er Two Fish. Og fem brød. Takk for den. P3. Dette er radioresepsjonen på P3. For en fantastisk låt! Katy Perry med Roar her i radioresepsjonen på NRK P3. Ja, den er helt fantastisk, og jeg har lyst til å kjøpe meg en sånn der basskasse å ha bak i raven, sånn at jeg kan virkelig bare dra på og høre på den her høyt når jeg kjører kruser gjennom Oslos og Østlandets og for øvrig Norges gater. Jeg vil, av en eller annen grunn, så får jeg det for meg at jeg har innmari lyst til å ri på en elefant gjennom gatene mens jeg hører på denne musikken. Skal du ha sånn basskasse bak på elefanten da, eller? Ja, nei, jeg tror at, ja, men da må jo også elefanten ha dra på et aggregat i tillegg for å få basskasse. Nei, du kan ha basskasse uten aggregat, det tror jeg går fint. Altså, men hva skal den driftes på? Elefantens blodgjennomstrømning, eller hva er det som er energikilden her? Hei, det er ikke så dumt. Det er i hvert fall to Sagen-brødre i dette studio som har denne låta her som sin radiofavoritt om dagen. Bjørte, jeg vet at du er litt mer avmålt. Ja, avmålt, yes. Nei, jeg har funnet ut at det er yes. Ja, det gjør det. Nei, men jeg synes det er en helt ålreit låt. Ja. Absolutt. Ja, men vi vet at det er en ålreit låt, men vi liker den veldig godt akkurat nå. Jeg gleder meg med dere. Ja, det er liksom, dette her er den nye The Fox for dette meg. Dette er forbruksmusikk, ikke kunstmusikk, Bjørte. Du må ikke blande. Jeg skjønner. Men er det ikke litt rart at det er den forbruksmusikken som på en måte har blitt den musikken som spilles mest i radio? Hvorfor er det ikke mer sånn musikk som har holdt spare seg hundrevis av år? Spare til du begynner i P2. Ja, det var sånn de spare det da. Nei, altså hele poenget er jo da at den lever så kort, og da får du også mer variasjon, kortlevde låter, og så får du da en god radiostasjon. Hvis du bare skal spille gamle Miles Davis-låter og Johann Sebastian Bach, så blir du lei av å høre det, selv om det er kunstmusikk og ikke forbruksmusikk. Vi fyller Skjebnesymfonien, skal høre den tre ganger om dagen. Nei, man tenker alltid på symfonier og sånt, for man tenker det finnes massevis av klassiske låter, for eksempel, som er bare tre minutter lange, eller det finnes jazz-ting som er liksom tre minutter lange. Man tenker sånn at det er noe folk ikke vil like eller vil høre. Jeg tror det krever litt acquired taste, vet du, jazz og klassisk og sånne ting. Ja, kommer ikke av seg selv, men Katy Perry, det kan alle, til og med folk som er svært tilbakestående like. Ungdomskanalen her altså fyller 20 år i denne uken her, på onsdag rettere sagt, for 20 år siden på onsdag så startet P3, og hele den uken så blir det liksom spesialsendinger etter oss blant annet klokka 2 i dag, så vil du få et gjenhør, ikke gjenhør, men du får møte den gamle P3-legenden Espen Thoresen. Han er ferdig, litt sånn ferdig med vær så god, takk skal du ha greiene. Han skal være programleder for et program som kommer rett etter oss klokka 14, der han har gjester i studio, han skal gjøre litt sånn ekstra
Excel-aktig ting. Og dette er da i, en forbindelse, altså i forbindelse med feiringen av 20-årsjubileet. Kommer Chris Skau inn og spiser Fisherman's Friend? Skal ikke forundre meg. Aner ikke. Nei. Men nei, det, alt kan skje i dette programmet som heter Petre 20-årsbursdagssending, eller hva det heter. Jeg er jo så gammel at jeg husker helt fra starten av når Petre startet, liksom, ja. Og det kom i gang og sånn. Det var en ganske spennende tid, altså. Ja, ja. Altså. Jeg husker ikke det så godt, jeg. Nei. Det var mer en kompis av meg som likte Petre litt bedre enn meg. Mm. Vi foretrekker Radio 1. Er det Jens? Ja, det er Jens. Ja, ja. Vi foretrekker Radio 1, vi synes ja. Det var en bedre kanal, og det var det også. Altså. Bedre musikk. Mye bedre musikk. Men i hvert fall så, vi driver også på internetsiden til Petre, altså petre.no, så er det også et sånt, en historisk oversikt over disse 20 årene som har gått. Er det timeline, liksom? Ja, det er sånn timeline-aktig. Så ja. Du kan gå inn og trykke på gamle programmer, og så kan du høre klipp fra for eksempel Holger Nilsens metode, som vi alle var en del av. Skjønner ikke særlig alle programmer. Nei, ja, men du kan karate, ikke sant, Are og Odin, altså masse sånne ting. Ja. Gå inn på p3.no og sjekk ut, det er litt gøy. Litt sånn nostalgisk. Ja, det kan være litt kult. Ja, det kan være litt kult, ja. Og så har vi også denne hashtaggen, da. Jeg synes, hvorfor kan ikke folk ta bilder av seg selv og så skrive p3-bursdag? Hashtag p3-bursdag. Har du sjekket om de gjør det, da? Ja, noen gjør det, men jeg synes flere burde gjøre det. Ja, det er jeg litt enig. Hva, på onsdag så er det også en sånn konkurranse, en t-skjorte-konkurranse, der du som p3-lytter kanskje har fått en P3-t-skjorte i en eller annen form på et eller annet tidspunkt. For eksempel dere som har hørt på radioresepsjonen har fått radioresepsjon-t-skjorter. Vi vil gjerne ta bildet av dere selv, og så skriver dere hashtag P3-bursdag, og så lager vi en liten sånn evenemang på Instagram. Og jeg synes det aller morsomt hadde vært hvis dere var splitter nakne og bare hadde på den P3-t-skjorten, ja. For det synes jeg er et morsomt bilde. Ja, men ikke gjør det så komplisert. Nå kan ikke bare folk ta bildet av seg selv med P3-t-skjorter, og så skrive hashtag P3-bursdag, så blir det gøy. Jeg vet at det er på et tidspunkt ble det produsert noen P3-jakker også, ja. Og en av de som går med de jakkene i dag er han som tigger penger i Markveien her ja, i Oslo. Ja, det stemmer. Han har en P3-jakke, og på et tidspunkt så gikk Knut Henrik Ytterarne, som jobbet her i P3 før, og denne tiggeren i Markveien samtidig med disse jakkene. Mm. Det var litt sånn, en kort allværsjakke med en gammel P3-jakke. Men det var en veldig solid og bra jakke, men betyr det at på det tidspunktet der så ga du penger til Knut Henrik? Det hender. Han fikk en ekstra spante kaffekoppen. Tore, aldri penger til hverken uteliggere eller Knut Henrik. Okay. Men har du et P3-produkt på en kopp, eller hva fankeren det skulle være, så lag en hashtag, ta bildet av det, lag hashtag og få det ut på Instagram. P3-bursdag, P3-bursdag, hashtag P3-bursdag. Mm. Jeg husker en av de favoritt-skjortene til P3 som vi har hatt opp gjennom årene, det var når de hadde en sånn kopi av den der PP-halspastillen. Ja. Det var din humor, ja. Ja, det var min humor. Men så så ikke PP, det stod P3. Ja, så skulle Petroika T-skjorte, husker du det? Ja. Kanskje trojka betyr tre eller noe sånt, eller? Ja, kanskje det betyr det. Ja. Petroika, ja. Eller har dere noen av de gamle P3-t-skjortene hjemme? Jeg har den Holger Nilsens metode. Da skal du ta den på onsdag, da? Nei, det skal jeg ikke. Nei, du kommer ikke til. Nei. Jeg kler meg ikke så godt. Skal du ha på deg P3-t-skjorten? Nei, jeg plutselig tenkte på, kanskje jeg har noen i en gammel skuff hjemme? Eller en vanlig... Gammel skuff? Skuffen er gammel, men fylla er helt ny. Jeg tenker på det ganske ny IKEA-skuff. Ikke så veldig gammel. Så skuffen er ny, og t-skjorten er gammel? Ja, men er kommoden gammel og skuffen ny? Det er ikke kommode. Nei, det er ikke kommode. Skap. Nei, det er... Er det kommode, eller er det skap? Det er ikke en fristående skuff, den må jo henge fast i noe. Ja, men hvis det er bare sånn en liten skuff, to små skuffer oppover hverandre, er det kommode da? Ja, ikke det band, to små skuffer? Det er jo, altså du kan ikke bare, altså hvis du tar ut skuffen av en kommode, så er det ikke en skuff lenger. Det er og denne praten er et godt eksempel på hvorfor vi har vunnet årets radionavn så mange år på rad. Vi gir oss klokka 14 i dag, og det er fordi at vi i løpet av den siste timen skal få gjest av en P3-lytter som har vunnet en konkurranse. Mm-hmm. Han heter Thomas. Thomas Tvedt. Han er operasanger. Han digger radioresepsjonen, tror vi. Ja, det håper jeg. Det har vi ikke sjekket. Det tror jeg han gjør. Han har vunnet en konkurranse altså, og han er også blind. Ja, men det er ikke viktig. Det er ikke viktig at han er blind. Nei, for han er det, tror jeg. Ja, hvis han skryter av det på en måte. Ja, det blir litt skrytet av det. Vi får høre. Vi skal stille noen spørsmål om det. Det skal jeg love deg. Han har blant en morsom historie om at foreldrene hans lurte han ganske lenge i livet. Ja. Men den kommer han tilbake til selv. Ja. Vi gleder oss til det. Vi skal ta siste runde av Aktualitetsmagasinet etter at vi har hørt Le Maître, og dette her er Cut to Black, her i ditt favoritt for- og ettermiddagsprogram Radioresepsjonen. Dette er Radioresepsjonen på P3. Åja, så disse gratis programene må jeg ha. Se på.
Trond Giskes liv i bilder. Resultatet på tredje kvartal. Musikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. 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 Det der blir ingen ny tradisjon. Det skal jeg sette foten kraftig ned på. Ved for på neste redaksjonsmøte. Det er ekstraordinært redaksjonsmøte. Setter ned foten for å gjenta Aktualitetsmagasinet. Ja, det er støtte tiltredes, eller hva farken det er, som det heter. Jeg skal ta en aktualitet som har blitt sendt inn her. Cool. Og det er fra Jøgolini. Hei, Jøgol! Hei, Jøgolini! Og Jøgolini skriver, hei. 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 Hva syns dere om alle disse falske bombene og sekkene som blir funnet fra tid til annen? Hadde dere turt å se oppi, eller hadde dere ringt politiet? Er det for jeg skjønte at det er falske bomber, men er det falske sekker også? Det står Carhartt, men så er det fake kjøpt i Kina. Carhartt. Ja, Carhartt. Nei, jeg må jo si at dette har irritert meg ganske kraftig, og det kan jo dere skrive under på. Absolutt. Særlig når det har vært da store... Skal jeg skrive under her, ja. Du blir morsommere og morsommere for hver dag, og det skal du være glad for. I try! I try! Jeg vet at du ler på ordentlig. Ja, jeg gjør det. Under den falske latteren er det en liten ekte latter. I hvert fall så har jeg da, når du ser vg.no, rydder forsiden og skriver bare sekk funnet utenfor kommunehuset i Knotvik. Ja, de beholder og da må dere ikke glemme, det er sekk som er funnet, ikke bombe. Ja. Og hvem skal ville sprenge Knotvik kommunehus? Det henger ikke på greip. Nei. Det tenker jeg også. Det er et regnestykke man må ta før man rykker man ut med hele bombepatruljen. Ja. Sannsynligheten for at man vil bombe Knotvik rådhus er liten, minimal. Ja, og da jeg husker etter at noen galninger i USA hadde sendt giftmiddelet Antrax til flere fremstående politikere. Har du ikke Pantera? I try! Kjempegøy! Så mente man på et tidspunkt, og det var bare noen dager senere, at Asker rådhus eller noe sånt noe, hadde fått et hvitt pulver i en konvolutt. Og det tenkte jeg med en gang, hvis jeg hadde vært sikkerhetssjef i Asker rådhus, hadde sagt, åpne om den konflikten og spis det pulveret. Det er en ordre. Samtidig så skal man huske på et motargument mot meg selv og mot Tore her. Det er at de er ute på i Knotvik eller Harsnes, så er det alltid You try! Men så er det jo alltid en skrulling. Det er jo alltid en sånn, hva heter det, bygdetulling raring. Og da er det jo veldig sant, da er det ikke så utenkelig likevel at det kan være en bombe. Ja. Men hvis du spør meg personlig, hvis jeg står i et busskur eller hvor det måtte være, og det ligger en bag fra Carhartt eller en plastpose fra Rema, så kikker jeg jo selvfølgelig alltid opp i baggen før jeg ringer til politiet. Ja, for å se om kanskje noen ganger lommeboka sier så er det et par hundre kroner der man kan ta stikker om. Men det er jo et poeng at de fleste terrorister er skrullinger. Ja, ja men samtidig... Men ikke alle skrullinger er terrorister, sier. La meg si det på den måten her. Nei, sant, ja, la meg si det på denne måten. Det har fortsatt ikke blitt gått an noen bomber i dette landet som er en sekk som har blitt plassert noe sted. Nei, det var ingen som meldte om det før den gikk av. Nei. Jeg tror det er andre måter å løse dette bombeproblemet på enn å drive og fjerne sekker som står rundt omkring. For sekker er ikke noe farlig i seg selv. Husk det der ute. Denne saken som vi har fått inn fra Pluggen Balle, Pluggen har vært på permisjon eller sånt. Ja, tydeligvis. Han har mye oppspart greier. Men han, jeg synes det er gøy. Altså, det blir en ikke-sak når du skjønner hva greia er, men han skriver her etter en kort periode i utlandet vender Batty hjem til Norge igjen og nå skal være dommer i Norske Talenter melder Dagbladet. Men det er ikke dessverre ikke Arfan Batty som skal være dommer i Norske Talenter, det er han Omar Batty. Pluggen Treis. Ja, men det var veldig gøy. Ja, men det hadde vært veldig fint hvis Arfan Batty hadde fått, for de elsker jo overskrifter i kommersielle kanalene, ja, gjør det. Så hvis de hadde fått Arfan Batty til å være dommer i Norske Talenter, tenk så mye omtale de hadde fått. Og det er ikke for å, eller jo, det er for å bryte ned de som allerede er dommere der. Han hadde klart like bra som de. Ja, det hadde han. Ja. Han like mye, hvorfor skulle ikke Arfan Batty ha like mye teft som Omar Batty? Ja, det er helt enig. Ja. Batty er Batty, sier jeg. Batty er Batty, men Batty, Omar Batty, altså Arfan Batty, har aldri kost med nøttene til Michael Jackson. Men det vet jo ikke du. Men bortsett fra det i ren uvitenhet, og ærlig uvitenhet fra min side, hva er det han har gitt ut noen plater, han da, Omar Batty? Jeg spør. Ja, jeg spør deg også, for jeg aner ikke. Omar Batty, han eneste
jeg, altså, jeg har vært ganske tett på han. Vært veldig, ikke så tett som Michael Jackson. Hei, trei! Nå må vi gi oss snart. Ja, ja, men det er bare et stikk. Vi tar på ekstra ordinær generalforsamling, redaksjonsmøte. Da jeg gikk på Toppåsen barneskole, så begynte Omer Bhatti der, han er noen år yngre, og han moonwalka seg gjennom hver eneste fellessamling, for å si det på den måten. Nei, det var glansnummeret der nede. Men visste alle at han var liksom lille guttevennen til Michael Jackson på det tidspunktet? Han ble guttevennen til Michael Jackson da, faktisk. Ja. Så, men vi brød seg ikke noe videre om det, egentlig. Dere brød dere ikke noe om det? Nei. Nei. Jeg tror jeg. Burde gi oss. Men hvis ikke det er noen flere som har lyst til å ta. Nei, det var en liten ting her som jeg hadde lyst til å ta. At nå kommer det sånne hester som kan være kjelehester. Er det... Endelig kommer det kjelehester. Ja, som er bittesmå. Du kan ha det i bagasjerommet på bilen og sånn. Men de er levende. De er levende, ja. Er det kunstig fremstilt, eller er det en naturlig seleksjon som har gjort de så små? Nå får man en hest som er så lite at man kan ha den som kjelehest i stua. Noen sjanse for at Biggie får seg en ny lekekammerat, Tore. Er det noen som spør her? Og hvilke andre miniatyrer kunne dere hatt i stua? Her hjelper lytteren vår til hjelper oss med å finne på nye dyr. Hva med en giraff, for eksempel? En mini-giraff. Kunne du tenkt deg å ha en mini-giraff? Nei, men jeg synes akkurat det med mini-hest, for jeg mener jeg har sett en nettsak om det. Det er sånn, et lite sånn, et, en filmsnutt om noe som hadde en sånn en liten mini-hest et annet sted, og det så jo utrolig gøy og koselig og det, for ungene, tenker jeg, men for barna deres. Tror måten de lager det på er litt sånn sånn et japanske småtrær, vet du, du klipper av lemmene på den når den er så liten, og så bare fortsetter du å klippe den når den vokser, så klipper du, klipper du, klipper du. I try, eller? Ok, vi skal, vi lukker Aktualitetsmagasinet sekken nå, og takker for alle innsendte bidrag. Veldig hyggelig. Veldig bra, veldig høyt nivå. Vi skal høre Naughty Boy sammen med Sam Smith. Dette her er, ja, Bjørte, vil du si det? Ja, nei. Du kan ta en hver. Jeg kan ta det, ja. En, ta en. En, to. La. P3. Bare... Lorde heter gruppa, eller dame, eller bandene. Ja. Royals heter låta, og vi fikk den her radioresepsjonen på NRK Peter. Vi er ikke ferdige, vi. Nei, langt derifra. Jeg bare satt og leste en sånn invitasjon. Hvor har du invitert den nå? Jeg har invitert til mann og henne som Maurits inviterer deg med følge til en velkledd kveld onsdag 9. oktober. Ja, den fikk jeg også. Det er Lise Carlsnes spiller, gourmetmat og drikke fra mathallen serveres og goodiebags utleveres. Velkommen. Men da kan nå vanlige folk komme, eller kan du sende invitasjonen til en heldig lytter, kanskje? Det kunne vært en premie, for eksempel. Ja, kanskje det går. Eller er den personlig? At det er premie, altså... Ja, nei, hvis noen sender inn et godt dilemma eller et aktualitet til... Så videre sender jeg den. Ja. Hvis du har lyst til å gå på mann slash henne som Maurits fest, det er ikke sikkert alle vil det. Nei, men det kan være gøy for noen, for det er sikkert mye kjendiser der som er opptatt av det. Ja, i hvert fall Lise Carlsnes, for hun spiller. Ja. Jeg synes det med maten var det som hørtes mest spennende ut. Ja. Det hørtes god mat ut. Men du er ikke helt typen til å gå på mann slash henne som Maurits fest, eller? Nei, jeg hadde aldri gått. Jeg hadde aldri gått. Veldig hyggelig. Ja. Tusen takk til mann og henne som Maurits som har invitert oss til... Eller så sier mann, henne som Maurits, altså. Ja. Men jeg synes det er litt strevsomt. Nei, for du må ikke takke nei. Du kan bare la være. Du kan bare ignorere, liksom. Ja, de ser vel helst at de har en oversikt over hvem som kommer, men det, du må kanskje si fra hvis du kommer, Stenner. Hva står det nå med om det der? Si fra hvis jeg ikke kommer. Nei, men hvis du kommer, så må du vel kanskje si fra. Ja, da må du kanskje si fra. Ja, vi snakket om den der hashtag Petre bursdag i stav, hvor jeg sa sånn, hvis du har en Petre-effekt, hvis du for eksempel har en radioresepsjon t-skjorte, eller en Petre-born t-skjorte, eller et krus, eller hva fanker nå, en eller annen effekt som du har fått av Petre, for du har vunnet konkurranse eller noe sånt, så send et bilde, ta et bilde, legg det ut på Instagram med hashtaggen Petre-bursdag. Ja. Det er det ingen som gjør. Det betyr bare at... Ingen har gjort det. Nei, det er noen, men de lå der fra før jeg sa det. Så det er tydeligvis... Det at jeg sier det på rådet har ingen effekt. Det, er ikke det gøy å tenke på at null mennesker har tatt det til et retning? Ja, det er for jeg blir forbannet av det. Ja, det betyr at liksom, sosiale medier ikke fungerer helt, synes jeg. Nei, men det kan jo også være at ingen har noen P3-effekter, for det er jo t-skjorter du pelmer det her. Det er ikke noe du sparer på. Ja, men du pelmer ikke. Altså, pelmer du det? Jo, jeg tror det er en utfri t-skjorte, eller så bruker du den til å male på hytta, eller logo, ja. Pastisch, P3-logo, ja, ja. P3, det var sånn. Ja. Den brukte jeg til å male i. Ja. Og du bruker jo ikke maletesler så veldig mye lenger enn selve den maleprosessen, så pelmer du dem etterpå, eller så bruker du det som filler. Og den gikk i vasken, og det var en av mine favoritt P3-tesler. Ja, den husker jeg riktig godt, ja. Liksom, vi kan prøve å like det, eller noe sånt, da. Vi liker gjerne. Vi liker det. Hvis dere legger ut, hvis du har vunnet t-skjorte i radioresepsjonen eller P3, så skal vi gå og hashtagge det med P3-bursdag, så skal jeg like det. Og det skal du også gjøre. Hva betyr
betyr, hva slags konsekvens får det av at du liker det? At, vet du hva like betyr? Ja, er det ikke sånn at det er tommelen opp, eller at du på Twitter så er det et eller annet sånn favoritt, jeg gir en stjerne liksom, eller så, eller du er født og oppvokst som geni. Du burde jobbe i NRK Beta. Men sånn... hva betyr, for jeg vet, jeg skjønner det med at man retweeter noe, da vet jeg at da kommer den meldingen opp fra meg også, okay. Liksom. Okay. Men hvis man bare gir en stjerne, da blir det bare en stjerne til den som har sendt ut, liksom, eller sprer det stjerne seg. Stjerne har ikke jeg hørt om det, jeg har ikke hørt om den stjerne. Eller jeg tror jeg ble usikker nå. Men man, det er noen man... stjernegreier på Twitter, er det ja, du sier? Ja, det er ikke det. Ok, ja, men vi lover å like det. Hvis du bruker det Peter Børstad-greier. Ja. Nå skifter vi takt, eller? Skifter takt, Tone. For nå er det ikke så fryktelig lenge til vi først skal ha nyheter her på NRK P3. Etter det så fortsetter radioresepsjonen, da med special guest star, en tilfellig lytter som har meldt seg på den fjerde resepsjonistkonkurransen, og vunnet Thomas Tvedt. Han kommer inn rett etter nyhetene. Han kommer fra Randaberg. Han kommer fra Randaberg. Han kommer fra Holmle etter hvert, da. Fra modnyhetene skal du få Ine Hoem, When We Collide, og vi fortsetter altså en time til. Dette er radioresepsjonen på P3. Ok, time tre av radioresepsjonen. Denne deilige mandagen i... Vi ser fortsatt september, Gitt. Det er det. Kvelertak, hørte vi med kvelertak. Bjarte Paul Kjøstheim sitter fortsatt der du alltid sitter. Hei til deg. Tore Sagen sitter fortsatt der du alltid sitter. Hei til deg. Steinar Sagen sitter alltid der han pleier å sitte. Hei til meg. Ja, og hvem er det som sitter i den fjerde stolen? Jo... Det er Thomas Tvedt. Velkommen! Takk for det. Yeah, baby! Hei til deg, Thomas! Ja. Hei til dere. Hvordan går det med deg, Thomas? Ja, det går ganske bra. Jeg hadde en tur på toalett i stad og testet ut både toalettet og tørkepapiret her i NRK. Mm. Det var veldig ok. Er det ikke litt tynt, synes du, toalettpapiret her i NRK? Jo, det jeg reagerte mest på er det som man tørker seg på hendene med. Fordi det har sånn, altså vanligvis så kan man jo klemme det sammen til en liten ball og bruke alt på begge hender. Men her så henger papirene, vil ikke klebe seg sammen. Så vi måtte ta liksom et papir til hver hånd. Men synes du ikke dopapiret her på NRK minner og er til forveksling likt det du får rundt halsen når du skal klippe deg hos frisøren? Jo, det er sånn, ja, nesten sånn papp. Kanskje ikke så stretchy, men litt samme tekstur. Ja. Men når vi nå er på toalettet, og en bitteliten detalj her, vi er på toalettet der. Thomas, du er blind. Og Er du blind? Wow! Helt svart. Et essensielt spørsmål som vi kom litt inn på under kveldertaklåten, det er hvordan i all verden vet du at du er ferdig med å tørke deg? Ja, for det må vi bare få avklart. Det må vi få avklart en gang for alle. Nei, fordi altså, jeg pleier å si til de som spør at du kjenner jo om du fortsatt har avføring i rumpa. Ja. Men så var det for det var jeg som sa, nei, men du kan se det. Mm. Men da kan man lukte det. Ja. Kan man også smake det? Har du smakt på det toalettpapiret? Jeg har smakt på toalettpapiret uten pålegg, holdt jeg på å si. Men... Men nei, aldri smakt avføring fra dopapir. Nei. Det er jo selvfølgelig kanskje litt kjedelig for deg, Thomas, men veldig gøy for oss å ha en blind person i studio, for det er så mange spørsmål som oppstår. Ja. Men du hadde også en historie som du fortalte rett før sendingen vår i dag, om at foreldrene lurte deg. Fordi du er født blind? Ja, jeg er født blind. Mm. Og det visste jeg jo, eller det fikk jeg i hvert fall ble fortalt. Det kan jo være at jeg egentlig ser. At jeg tror jeg er blind. Det ville vært helt Twilight Zone for meg. Ja. Men i hvert fall, når jeg ble 9 år, så sa min far, ja, det er en ting vi ikke har sagt til deg. Du er faktisk svart i huden. Ai. Det var lov, men jeg ble litt usikker, tenkte jeg. Er du fortsatt litt usikker? For jeg kan fortelle at du er faktisk svart. Jo, er det sant? Du er faktisk asiat. Jeg kan bare si, Thomas, jeg tok et standpunkt med en gang jeg hørte at du var blind. Ja. Og det var i det jeg skulle møte deg, så bestemte jeg meg umiddelbart for at jeg aldri skulle se på deg når jeg snakket med deg. Ja, det skulle bare vite at jeg ser aldri på deg. Nei, okay. I sted, når vi møttes inne på det møterommet, så jeg på vegger og gardiner, og fikk liksom sett meg ut mens jeg pratet helt naturlig med deg. Jeg sendte et par tekstmeldinger mens jeg pratet med deg.
Du merket ikke det? Ja. Jeg var også naken og hadde ereksjon. Thomas, jeg var naken. Det veldig hyggelig, og, veldig hyggelig å ha deg her som den fjerde resepsjonist. Du 21 år, du fisk, født i Apensår, og du opprinnelig, eller du fra Randaberg, det samme lille bygd som Bjørn er fra. Ja, ja, det stemmer. Kom, til og med opp, med oppvokst i samme gate, fant mutten av nettopp. Ja, det er fantastisk. Det er faktisk det er ganske nært, tette bånd. Ja. Kan det hende at dere har felles foreldre, at det har vært noe sånn, altså noen nabo-orger og sånt? Felles foreldre har vi vel. I så fall så, ja, i så fall må det være Bjartes foreldre da. Eller kan du være faren, altså, kan Bjarte, kan du være faren? Jeg kunne fint vært faren til Thomas. Ja, men er det? Du kunne vært faren min. Ja, men jeg er ikke. Ja, men du kunne fint vært, så det betyr at du har ligget med moren til Thomas. Nei, det har jeg ikke. Er det sånn at du vil, vi har jo snakket med deg så vidt før sendingen vår, men er det sånn at du vil ta oss i fjeset? Vil du ta på oss i fjeset? Ja, hvem tror du? Kan du godt, ja. Du kan godt ta på meg. Kan du ikke ta på fjeset, så kan du gjette hvilket fjes han tar på? Men nå vet jeg, at jeg ser noe. Ta på alle sitt fjes og si hvem du synes er penis. Ok, men her er det jo skjegg her hos Steina da. Har du ikke fått med det at du har Steina skjegg? Nei, ikke så mye. Men det, fordi at det er noe som noen, ok, kan neste man komme? Nei, det er og det du, ok. Ja, du har ikke så, mye skjegg. Du har mer, begynner å miste, synes du miste håret, eller bare høy panne? Det er høy panne. Det er to, Bjørte er nesten skala. Det er fjeset mitt. Du, altså, du har mer skjegg enn Steina, du. Men har du, altså, det er ikke bare... Altså, det skjegg og alt. Kjenn på området rett under nesen, mellom barten, så kjenner du at det er... Altså, mellom bart, altså, mellom nese og munn. Ja, der er det helt tungt. Ha det, ja! Ikke noe skjegg. Du tar, men er det barbert? Ja. Har du tatt? Ja, okay. Ja, litt forfengelig der. Det er antinazisten i meg som barberer akkurat dette. Ja, det er anti-Adolf, ja. Ja. Ok, du har også bedt om, siden du får lov til å bestemme litt her i denne spesialversjonen av radioresepsjonen, du får lov til å bestemme hvilken spalte du skal ha. Ja. Ja, hvilken spalte er det du har bestemt deg for? Nei, jeg har bestemt meg for, først bestemt meg for postkasse. Postkasse. Sendte inn kontrabeskjed. Jeg vil ha dilemmas. Ja, du vil ha dilemmas. Det betyr at du som hører på må sende inn dilemmaer til oss her i radioresepsjonen. 1987, koloresepsjon eller rr@nrk.no. Ja, riktig. Ja. Kjempebra. Du er den fjerde. Den fødte resepsjonen. Vi vil gjerne si, nå skal jeg ikke begynne med sånn personlig agenda, men hvis det er noen som kjenner meg som hører på, morsomt hvis dere sier det i innsendingen. Ja, gjør det. Jeg var sikker på at du skal si sånn, jeg vil ikke gå med personlig agenda, men jeg lager et produkt. Det er et software som at du hadde, at det, for det hadde ødelagt veldig. Ja. Det heter Porn for the Blind. Oh, shit. Wow! Jeg tror denne timen kommer til å gå ganske fort. Jeg tror jeg også. Vi skal høre Sankt Lucia her i radioresepsjonens spesialutgave. Fjerde resepsjonist i stedet, Thomas. Dette her er Sankt Lucia altså. Elevate. Dette er radioresepsjonen på P3. Sankt Lucia med Elevate her i RR på P3, og jeg synes det går er veldig merkelig å ha sending nå 19 minutter over ett. Egentlig så burde vi sitte her og spise lunsj akkurat nå, og være sånn stille og innadvente, sånn som vi vanligvis er, men nå har vi plutselig sending fram til klokka to da. Nå er det vel tomt for pai også, kjenner jeg kantina rett, for det, altså det siste paiene, de går klokka ett. Ja, siste paiene går klokka ett. Ja, nå, jeg kan bare bekrefte at dette Instagram-prosjektet til P3s bursdag, det fungerer nå. Ja, nå ser jeg at folk legger ut bilder av seg selv med en P3-effekt, og de som ikke har P3-effekter, de tegner eller lager P3-effekter, tar bilder av seg selv sammen med effekten, og legger ut på Instagram og bruker hashtaggen P3-bursdag. Ja, riktig. Ja. Thomas Tvedt er vår venn og medresepsjonist i dag, og hva skjedde i løpet av de siste 24, Thomas? Nei, det har skjedd... Kanskje han skal få litt lyd, Tore? Ikke skyld på meg, da! Thomas vet jo at det er min skyld. Nei, det har skjedd veldig mye, altså, men dagen åpnet ganske sterkt med at vi skulle ta en tur i dusjen. Og det var... Jeg var naken! Jeg kledde av meg, gikk naken. Nei, det gjorde jeg faktisk ikke, for min far sov over hos meg. Så jeg kunne ikke bare dra av bokseren og gå inn i dusjen. Fordi du er 21 år, men nå har du liksom sluttet å være naken foran din far, eller sånn? Ja, altså nå når man har begynt med underlivsbarbering, kanskje... Han eller du? Nei, ja. Hvis faren hadde drevet med det, så betyr det at Thomas måtte kjenne for å vite. Så det må vi
å tenke oss om før vi sier ting til Thomas. Det er viktig. Det kan være at noe har gjort en liksom... At han hører... At han barberer seg der, altså med... Ja. Nei, men så gikk jeg i hvert fall inn i dusjen da. Og det var varmt vann, men det svinget veldig. Det var sånn at jeg måtte stå, for jeg har en sånn dusj med to kraner for varmt og kaldt. Og så måtte jeg stå, liksom, jeg måtte stå... Du lever på 30-40-tall. Ja, og, men, ja, men det blir jo bedre, fordi dusjen er sånn, som en sånn svømmehalldusj. Du kan ikke hekte ned fra veggen. Så du får ikke vaske deg ordentlig i rektum. Nei! Altså, du må stå liksom og gni i bak. Hvorfor kan du ikke stå på hendene? Oversharing. Nei, det kan du. Det kan du. Men ja, det blir vanskelig å få hendene opp dit da. Men hvorfor har du... Så dette var hjemme hos deg, eller var det... Ja, nei, det var hjemme hos meg, ja, på min hybel. Så du får aldri vaske deg ordentlig i rektum, er det du sier? Nei, jeg håper jo det. Ja. Men du blir mye gnien. Altså, fordi jeg har aldri fått kommentarer på at jeg er skitten i rektum. Nei. Men det er ikke det samme å stå og ha vann renne nedover seg, enn i stedet for da, å kunne spyle opp. Jo, jeg er enig. Jeg har hatt et uheld med min hånddusj, hvis det er lov å si. Ja. Og det er at jeg mistet hånddusjen i gulvet. Det er ganske lang hånddusj, for å si det på den måten. Ja. Og da knakk tuppen av hånddusjen tvers av. Så nå har jeg fått bare en vannslange i dusjen, og den er også vanskelig å ta seg bak med. Omskåret dusj. Ja. Det er riktig. Omskåret dusjhode, tenker jeg vi sier. Ja. Nå må vi reker med ros. Ja, det er høstferie. Ja. Men så kom du deg vel ut av dusjen. Så kom jeg vel ut av dusjen, og så gikk egentlig dagen sin vant i gang. Det var en egentlig veldig rolig søndag. Ja. Jeg tok det chill, spiste pizza... Hjemmelaget, eller? Ja, hva slags pizza er det snakket om? Nei, det var faktisk ikke hjemmelaget. Og var det Stabbure som hadde laget den? Nei, det var faktisk Dolly Dimples. Det var utskjeing. Og hele kvelden endte med at jeg satt og så på en dokumentar om Freddie Mercury. Er det noe gøy for deg å se på det? Ja, nei, det er jo ikke. Men han kan i hvert fall bedømme Freddie Mercury ikke ut fra utseende, for Freddie Mercury ser jo virkelig ikke ut. Men han er ganske flink til å synge. Ja, han har jo for en stemme. Ja, for blinde vil jeg si at Queen kanskje fungerer bedre. Ja, for her, jeg kan runde av den på en fin måte, fordi jeg er veldig heterofil. Men hvis det var en mann jeg måtte hatt samkø med, så. Og han hadde hatt i livet da. Da hadde jeg droppet Freddie Mercury. For da, altså, jeg hadde tatt han. Pass, så du mener, ja. Bruk beskyttelse, som jeg pleier å si. Der skal man bruke gummi. Ja, masse gummi. Hvertfall nå. Pass deg for fortenn nå. Jeg tror han er kremert. Men, spørsmål, for jeg vet at du synger jo, Thomas. Ja. Er han et forbilde som sanger også? Ja, nå desto flinkere blir det, desto høyere opp i systemet kommer, så tør jeg ikke å si det lenger. For han synger jo rock, og nå holder jeg på musikkeskolen, og der driver jeg ikke på med sånt. Fisefinhet? Vet du hva? Det er faktisk litt fisefinhet på musikkeskolen. Blir du forbannet? Veldig sur på deg? Ja, jeg blir provosert av det. De er veldig ordentlige der. Ja. Nei, men han er et forbilde, han altså. Ja. Noe annet du har opplevd i løpet av døgnet som er viktig å få med seg fra ditt liv? Jo, jeg sølte banan på Mac-tastaturet. Nei! Og det var faktisk fordi når jeg skreller bananen, så gjør jeg som en ape. Jeg tar av alt skallet. Ja, spiser han på tvers. Og så skulle jeg ta og knipse av den enden, den tuppen, uten at de visste det. Hva er det du knipser av på bananen? Å, den svarte lille heiten. Den svarte, jeg vet ikke at den er svart da, men den enden. Den er svart, jeg lover deg. Okay. Og så trodde jeg at jeg knipset den ned i søpplet. Ja. Gikk bort til Mac-en, skulle begynne å skrive, det landet en banan ende midt på F-tasten. Ah, ja. Og midt på F-tasten. Men det må være et mareritt for deg, og sånn kildesortering og sånn. Ja, den skal i blå posen, den skal i grønne posen. Ja, det er jo bare å huske hvor de forskjellige posene er. Det er en løsning. Men jeg kan aldri se om det er plastikk eller late som plastikk. Da. Nei, men du kjenner forskjell på bananskall og for eksempel en kondom? Det kommer an på innholdet. Ja, gjør det? Kan ikke du oppfordre lytterne til å sende dilemmas, Thomas? Send dilemmas, kodeord er til 1987. Nei, sorry. Nei, resepsjon 1987. Vi skal ha helt ny. Den er helt ny. RR1NRK.no. Ja. P3. I am a Jedi med låta IT her i radioresepsjons spesialsending med den fjerde resepsjonist Thomas Tvedt. Hei, Thomas. Hei, Thomas. Hei, Thomas. Hei, Thomas. Hei, Thomas.
Hva som skjer nå? Hvorfor er Bjarte gått ut av studio? Nei, Bjarte gikk for å hente glass, fordi siden det er mandag, så er det også brustest. Altså, vi tar en ny brustest nå. Ja, eller del 3 av brustesten som allerede er satt i gang. Ja, for det var to, vi testet to brusi i altså forrige sending. Men nå skal vi teste en til. Og jeg må, da må jeg finne fram den brusen. Ja, ikke sant? Og den siste brusen vi testet var jo da Burn Energy Drink, som fikk 77,3 bobler, og havnet bak Coca-Cola som leder hele dritten. Har du noen favorittbrus, du, Thomas? Nei, egentlig ikke. Litt sånn til og fra. Jeg vil jo si at cola er ganske høyt oppe. Men det blir mye first price brus også, da. Ah, ja, fordi du, det er ikke så viktig med image til brusen, liksom. Nei, jeg driter litt i det. Tror du det kommer av at det er utseende på etiketten som har noe å si for hvilken brus man velger? Jeg vil tro det. Også nå, i hvert fall nå de siste, så har jo alle flaskene har jo blitt soft. Ja, så da kjennes alle ut som de tidligere First Price-flaskene. Ja, så jeg tror jeg blir litt lurt av det. Men er du blindtest? Føler du at det er noe for deg? I og med at ikke du selv si blindtest, er blind. Det er veldig, okay, døvtest, veldig så. Det er døvtest. Ja, døvtest, ja. Ja, det er jo min greie, da. Ja, det er jo ditt fagfelt. Altså, det er mitt fagfelt. Skal vi høre vignetten? Ja, det kan vi gjøre. Ok. Vil dere synge med også? Ja, vi tar den gangen. Hvorfor gjør vi ikke det hver eneste gang? Åh, jeg elsker det. Det må være ganske masete å høre på. Herre. Det må være masete, ja. Det må være masete, ja. Jeg har funnet fram en brus. Ja, det kalles brus. Tore og Bjarte, ta på dere øyebind, eller det man bruker på flyet når man skal sove. Thomas, du kan forholde deg rolig. Du trenger ikke gjøre noen ting. Jeg synes jeg kunne fått det, men det... Jeg synes også det er litt forskjellsbehandling, og det er dårlig gjort mot denne kappen at ikke de får det. Ja. Du kan holde deg for ørene, Thomas, og Bjørte og Tore. Jeg kan ta med headset. Ja, men du kommer til å høre det uansett. For jeg kommer til å si det. Du sitter jo her i rommet. Ja, men jeg tar med headset og holder for ørene. Ja, det er lurt. Ja, ok, nå er jeg klar. Okay. Vi skal teste. Faris bris. Mango papaya. Faris bris. Mango papaya. Ok, ferdig. Du lukket øynene nå, Thomas. Jeg lukket øynene. Jeg får sånn, ja. Min ører er jo øynene, så derfor lukker jeg alt. Og din nese er din munn, er det ikke sånn? Ja. Hvem er som lukter best av oss i radioresepsjonen, synes du, Thomas? Det lukter som noen har en parfyme eller deodorant her, men jeg er litt usikker på hvem, altså. Alle er deodorantbrukere her. Ja, så bra. Ja. Men ingen, jeg er ikke parfymebruker, jeg nekter å bruke parfyme. Ok. Men jeg bruker deodorant, jeg kaller ikke det parfyme. Nei, ikke heller, men det er det som jeg bruker. Der er vi veldig like. Vi har en ting om til felles. Driver og heller opp her nå, og lytterne vet hva dere skal få smake på, og det er ikke noe sjokk, det er ikke noe farlig, det er ikke noe skummelt. Gir til deg først, Thomas, strekk ut din hånd, så kommer glasset her. Strekk ut din hånd. Bjørte, ja. Kom nærmere med hånda di. Her. Kan vi ta en slurk? Ja. Ja, bare ta en slurk. Tore, vær så god. Tusen takk. Nei, det var kalde greier. Jeg venter på... Og det kjennes sånn fruktaktig ut. Det lukter som sånn, det lukter sommer, synes jeg. Jeg synes det lukter gjødsel, det. Ok, uenighet der altså. Blanding av sommer og gjødsel, men gjødsel og sommer går jo litt hånd i hånd. Ja, vår og sommer, vår og gjødsel. Mm. Nei, dette var ikke noe godt. Hva i pøkene snakker? Jeg vet ikke hva det er. Det er ikke poenget her, Thomas. Nei, ok. Poenget er hvor godt du synes det er. Ja, ok. Jeg synes det var så veldig godt. Men det sprudler jo ikke. Er det da brus? Det sprudler. Det sprudler litt. Sprudler. Men det sprudler kanskje litt. Du må gurgle litt. Sprudler kanskje litt mindre enn... Jeg vet hva det er jeg også. Jeg vet hva det er. Jeg tror... Det er ikke poenget. Nei, det er ikke det. Jeg tar det tilbake. Jeg vet ikke hva det er. Hæ, gjør du ikke? Nei, jeg er litt usikker da. Men kan dere skildre litt smaken her? Egentlig bare bobler og vann, føler jeg egentlig at det er sånn, og den ettersmaken virker så kunstig, og dette er, ja, dette er minner også... meg litt om en gang jeg drakk Imsdal med pæresmak som kan vi la den fjerde resepsjonen få sitt ord et sekund her også, eller? Ja, takk for det. Nei, jeg synes jo Imsdal med pære er søtere enn dette her, da. Imsdal med pære, hva faen er det for alt? Det er vann. Men jeg synes det er litt surt, jeg. Jeg synes det er litt sånn, er det bittert? Ja, det virker ikke som om man får noe fordel av å være brun. Nei, dette her er ikke min personlig favoritt, i hvert fall. Thomas, vet du hva, vi sparer deg til slutt. Ja, ok. Tore, hva har du lyst til å gi denne brusen som vi nå har akkurat testet? Hvor mange bobler? Jeg gir den... Nei, det der? Hvem var det? Var det deg, Steinar? Nei. Det var meg. Nei, fy fader! Her er du gjest i vårt studio. Neida, jeg gir 10 bobler. Åja, såpass døft. Ja, for det var tamt og kjedelig, og tamt tror jeg stikkord her. Bjørte? Jeg hadde tenkt å gi 11, og gir 11. Ja. Thomas? Ja, jeg...
Ikke la deg påvirke av disse to idiotene. Nei, jeg satt, for jeg er litt uenig at det er en brus. Altså, for det er jo ikke en brus, men jeg, det bruser. Jeg gir, det bruser. Det er knapt så det bruser. Altså. Ja. Jeg gir 19. Oh, det var søren, og det var bra. Jeg har selvfølgelig lyst til å gi 69, men jeg gir 15. Alle har lyst til å gi 69 hele tiden. Jeg vet det. Det er det bris, eller? Det er bris. Er det bris med hudfargesmak? Det er bris med mango og papaya. Det er hudfargesmak. Det er hudfargesmak. Og, nå kan du se, Thomas. Jeg tenkte det var på nakka. Jeg er flaut, altså. Nei, men jeg skjønte at det var noe farge, så. Men, ja. Ok, jeg skal regne litt på det, og så skal vi finne ut av hvor den plasserer seg på lista. Ganske langt ned, vil jeg tro. Kanskje under klippet Fresa også, fra Kanarøyene. Som bare har 19,4 bobler. Takk for innsatsen. Vi skal høre Kindred Fever. Dette er at han shut the fuck up. P3. Kindred Fever. Kindred Fever. Shit. Kindred Fever med Tabula Rasa her i radioresepsjonen. Synes på P3. Synes ikke du det er rart, Steiner, når at urørt band kan kunne flere engelske ord enn deg, og det er ofte folk som er under 20 år? Jeg blir lei meg av det. Ja, jeg vet ikke hva Kindred er. Fever vet jeg hva er, og det er sikkert ikke en god type. Og med Tabula Rasa vet du det? Det vet jeg hva er. Det er altså... Unnskyld. Det var meg. Varm i trøya nå, Thomas. Trøya brenner opp, for å se på den måten. Hva betyr tabula rasa? Det betyr at blanke ark betyr det. Man starter med rene blanke ark. Hvilket språk er det, tabula rasa? Jeg gjetter på latin, jeg. Ja, men hva er med fargestifter til, da? Det høres ikke latinsk ut. Fargestifter til er norsk. Ja, men hva tabula rasa, hvis det er med blanke ark, så er det vel med fargestifter til, er vel også et latinsk begrepp. Ja, tabula rasa, banglo, klakipo. Banglo, klakipo. Bris, mango og papaya fikk kun... Eller mamaya. Nei, vet du hva? Noen ganger så er det... Stryk det siste. Ja, stryk. Det var for lang sending. Det var jeg som skrev det på morgenen i dag, så det var dårlig skrevet. Det var dårlig skrevet. Takk for meg. Jeg blir sånn klam i valkene nå, merker jeg. Ja. Bris, mango og papaya fikk bare 18,3 bobler og havnet helt nederst, til og med bak klippet Fresa fra Kanarøyene. Jeg lurer på hvor mye de tjener Faris AS på, lurer på hvor mye de tjener? På akkurat den brusen her, det kan ikke være mye. Det kommer sikkert en Dagens Næringslivssak hvor du kan se sånn driftsregnskap, etterskatt og så videre. Oi, der står det sikkert hver enkelt brus. Nei, ikke brus og brusere. Jeg har lyst til å spørre Thomas, hva er det som skal skje nå i sendingen? Nei, nå skal vi til Dilemmas-posten. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søk problem til deg? Nei, fy faen. Det er vanskelig, ass. Det er noe sikkert på. Må jeg velge den ene? Dilemmas! Dilemmas! I radioresepsjonen. Hei! Og vi var i gang med dilemmaspalten, og første dilemma ut er fra Øystein Nolini. Hei, Øystein Nolini! Og han bruker rett og slett iPaden å sende e-post fra. Jeg visste ikke at det er nesten vanlig. Hvilket konsern... Hvilken konsern han jobber i mi.com. MMI, altså den gamle etterretningstjenesten til Storbritannia. Ja, eller, det er jo MI da. Ja, det er MI. Jeg tror det er kronisk utmattelsessyndrom vi egentlig skal hatt det der. Leve et år på Ronald McDonald's, eller alltid gå med fotlenke med en tung kule i et år. Altså en klassik kule liksom, ikke den sånn radiostyrt fotlenke. Nei, nå tenker jeg på det er tung kule, altså den sånn som slavene hadde i Amerika på 1800-tallet. Hvorfor hadde slavene det? For at ikke skulle stikke av Tore. Dalton-brødrene også hadde det. Dalton hadde det, ja. Men nok om hvem som hadde fotkule og ikke. Jeg tror alle skjønner hva det er snakk om her. Ja, Thomas, ville du levd på McDonald's et år, eller alltid gått med fotlenke med en tung kule? Jeg synes jo det er tungt på kulesiden, bokstavlig talt. Jeg tror ikke det hadde blitt noe problem, altså. Hvis det kom an på hvor lang det er, men det kunne jo for eksempel... Kule? Ja, lang kule. Lang kule, kort lenke. Nei, jeg kunne jo slengt kule opp i en sekk, for eksempel. En rumpetaske med kule i, ja. Eller en knehasetaske da, hvis den er veldig kort lenken altså. Da blir du jævlig skjev i kroppen da, hvis du ikke har kule på ett bein. Jo, men jeg bare lurer på meg, hvis det er noe Lenny mener her på McDonald's-siden av dilemma, om man skal liksom bo der og leve på McDonald's, steke alt sin mat der. Hvorfor sier du nei? Jeg mener at det er alle måltidene. Nei, for det blir for dustet. Jeg tror det er at det er alle måltidene dine er fra... Leve et år på McDonald's, eller alltid gå på fotlenke? Du lever livet ditt der inne, og de folkene som kommer er der, de som jobber der er der, og du må sove i ballrommet hvis du... Du bor i restauranten, liksom. Men du trenger jo ikke å spise, da.
Dette her er jo hygienisk og sanitærforholdene som slår inn. Du bestiller mat fra Doll Dimples, for eksempel. Og så får du kjøre det til McDonald's-restauranten. Men samtidig ser du sånn, jeg har spist, jeg liker den maten der såpass godt, og spiser det såpass sjelden, at det høres litt fristende ut å kunne bare fått spist seg lei på det en gang for alle. Jeg tror ikke du trenger et helt år på det, Egil. Nei. Du får mange leker, da. Hvis du bestiller Happy Meal hver, du får mye likt også. Men, ja, det er riktig. Ok, så jeg tenker nok at jeg tar et år på McDonald's. Ja, det gjør jeg også. Eller det, ja. Ok, jeg går for lenka, jeg. Ja. Jeg drar på den, jeg. Du, ja. Hvor lenka, hvor lenge var det lenka? Et år. Ja. Jeg går for lenka selv, jeg. Ja. To på det, to på det. Det, og to skal på vi bo sammen da, Bjørte, eller? Ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Ja, er det noen favoritt McDonald's-restaurant det blir da? Eller er det... Den i Storgata er jo litt romslig da, så det er jo deiligere møbler. New York City. Ja! Det var lurt, men du får ikke sett så mye av byen da. Jeg skal ta et dilemma. Ta to. Og jeg skal ta et dilemma som er fra Daniel. Hei, Daniel. Hei, Dan. Og det er, ville du vært døv eller blind? Og hva velger du der, Thomas? Det er veldig nysgjerrig på. Du har jo blitt glad i din blindhet, kanskje, eller har du blitt irritert over den? Jeg tror jeg ville blitt mer irritert over døvheten, så jeg går for blind. Du går for blind, ja. Fordi, men du, for eksempel, du ville jo aldri sitte i dette studio hvis du hadde vært døv. Nei, det er sant. Og det ville jo vært en utrolig overgang, da. Hvis jeg skulle gått fra... Jeg hadde jo fått syn tilbake. Jeg hadde fått syn. Det hadde vært helt megamerkelig for deg. Ja. Sånn sett så ville jeg jo kanskje bytte bare for underholdningen i det da. Men jeg tror ikke... Underholdningen tilfaller vel oss, føler jeg, akkurat i det tilfellet, at du går over fra blind til å bli død. Ja, men jeg kan jo se da. Du kan jo plutselig bare skru på. Ja. Tror du vil bli skuffet når du får se hvordan vi ser ut? Jeg tipper ja. Nei, jeg skal si på. Tre på ja. Tre på, fire på ja. Fire på ja. Fire på ja. Jeg ville selv, ville jeg gått, for det har vært så mye frem og tilbake der, når man snakker om dette dilemmaet til vanlig, så sier man sånn, nei, jeg velger selvfølgelig døv, for jeg vil jo kunne se. Mm. Men så blir man jo helt asosial da, og ikke kunne prate, det virker jo, eller høre hva folk sier. Så jeg kaster meg på blind, jeg, i og med at jeg har blitt så populært nå. Ja, men det virker som... Du kan altså, få tips fra meg. Jeg har fått tips fra deg. Du har en blind venn nå. Ikke sant? Det, ja. Men du kan, altså, de blinde, de er jo litt mer med, de får med seg mer ting, altså, det, altså ting som skjer, debatter i samfunnet. På en måte, døve gjør jo ikke det, de kan selvfølgelig lese kronikker og holde på, men, leser deg blå på kronikker, men altså det hjelper ikke så ingen ikke får samtalt. Nei. Men jeg tror nok at dødsraten er høyere for blinde. Altså det er større, altså du kan gå ut for stup, for eksempel. Ja. Ja. Altså du kan trykke på nødbremsen på tog og få bot. Men det er jo sånn at du kan høre at du hører ikke at toget kommer, er jo også ganske irriterende. Ja, men du ser skinnene da. Det gjør du, men skinnene dør du ikke av, si. Hvis det er aldri noen som døde av skinner. Det er nok en annen som døde av skinner. Jeg vil nok tro det. Ja. Ok, så jeg går for blinde, ja. Ja. Gjør du det bare for å være grei mot Thomas? Eller? Ja, men jeg synes at Thomas er så oppegående. Så jeg blir jo litt såret hvis Bjørte nå tar død, da. Ja. Nei, jeg tar blind. Fire på blind. Jeg tror vi må runde av, jeg. Ja, må vi da? Ta en kjapp en til? Ta en kjapp en. En lunge eller to neser? Kjapt, Thomas. To neser. Ja. Ja, for jeg så jo det bildet på nettavisen her med han som hadde grodd en ekstra nese i planen. Godt sett, godt sett. Og det så veldig, veldig deilig ut. Jeg går for to neser. Man kan ha den. Altså, du kan ha den. Ja. Det er litt opp det jeg også mener, Thomas. Jeg går for to neser. Den ene har jeg fjes, den andre har jeg langt opp i rattet. Mellom skinkene. I tarmsystemet. Ok. Fy fader, du er enig vi er. For jeg går selvfølgelig også for to neser. Ok. Yes. Det var det vi rakk i dilemmaspalten. Fjerde resepsjonisten spesial. Vi skal til... Ja, hvilke band har du skal høre nå, Thomas? Jeg er litt usikker. Ja, ta en råsjans da. Si et band. Vi skal høre Veronica Maggio. Nei, feil. JC og Justin Timberlake, dette er Holy Grail. Holy Grail. Takk for alle som sendte inn dilemmas. Jeg klapper. Jeg knipser alene. Kjempebra. I dag. Høyte. Truman døde. Stålig ble født. Today. Dagen i dag! Hjertelig velkommen til dagen i dag. Mitt navn er Thomas Tvedt. Jeg skal lose alle gjennom denne posten. Posten. Det er en dritt. Vi må jo gjøre det! Hold kjeft. Det er min post. Vi skriver i dag den 30. september 2013 for podcast-lysterne. Den 273. dagen i året. 274 på skuddår. Nærmer seg jul, altså. Nærmer seg jul. Hvor mange dager er det igjen? 89. 93. Det er mitt fødeår. Det er mitt fødeår uten 90, da. 75? Altså uten 19. 90, altså, hva er fødeår dette året? Er det ditt fødeår? Ikke si så mye fødeår blir kvalmål. Det er 92 dager igjen av året. Og det var det 92! Ok.
Navndag i dag har Det er min post. Det er post. Post. Navndag i dag har Helge, Helga og Hege. Helge Greis. Helge Bjodal. Helge Jodal. Helge Hamlov Berg. Ja. Ikke si nei. Ikke trekk deg på Berg. Hvem andre var det? Ikke trekk deg på Berg. På T-banestasjonen Berg i Oslo. Helge Andreas Sagen. Ja, ja, onkel vår. Onkel vår. Ja, onkel Helge. Jeg går en onkel Helge. Ja. Alle har en onkel Helge. Det falt snedfri. Var det Hilde også? Nei, Helga og Hege. Helga Pedersen. Ja, men hun kom senere i fødselsdag. Ikke si at hun kommer senere. Ikke Pedersen. Hun kommer ikke senere. Hun kommer vel på et eller annet tidspunkt hun også? Jeg tror hun kommer oftere enn vi skulle tro. Yes. I hvert fall enn jeg skulle tro. Er det noe du vet som ikke vi vet om Helga Pedersens coming? Nei, jeg har aldri sett henne. Nei. 1452, så Johan Gutenberg, han, dette her, det er litt rart, han trykker en toppen bibel. Toppen av ironi, ja. Ja, for det står han trykker en bibel. Ja. Og så står det at bibelen var verdens første trykte bok. Så spørsmålet er, trykker han den første bibelen, eller trykker han en bibel? For det var det som stod på Wikipedia, trykker en bibel. Ja, men husk på at det kan være 16-åringer som har skrevet det som står på Wikipedia. Ja, det er litt viktig. Det er faktisk litt skjer. Ja. Jeg trodde du skulle lage humor rundt det at han har trykket ut en bibel. Det tenkte jeg også. Ok, jeg gjentar 1452. Johan Gutenberg dreit ut en bibel. Nei. Blasfemi. Blasfemi. Nei, jeg tar det tilbake. La det ligge, 1882, verdens første vannkraftverk startet produksjonen i Appleton i USA. Hvor er det som lå en, sa du? I Appleton. Appleton, ja. Det var Apple-smak. Det var før Apple-konsernet. Ja. Oppbygningen til. Og plattselskapet til Beatles. Ja. Her kommer den morsom. Jeg tror, ja, den er morsom. Bare si det først, nå skal vi avgjøre om det er morsomt. Ok, det er ikke morsomt, men det er interessant. 1888, Elizabeth Stride og Catherine Eddowes blir Jack the Rippers tredje og fjerde offer. Nei, det er forferdelig å bli. Er ikke det bare funnet på? Er ikke det sånn Sherlock Holmes? Nei, ja, ja, så tror jeg det. Han var ekte, altså. Elementært, Mr. Ripper, som du pleier å si, Stenner. Som de sa til han før han drepte neste mann. Nei, riktig. Helt elementært. You try. Ja. Det er noen ubåter og sånn som gikk i opplag og sånn i vinteropplag liksom. Nei, jeg skjønner ikke helt, for altså, i 1919 Norges første ubåt A1 unnskyld. A1 tror jeg det heter. Nei, den heter Kristian Ingebrigtsen, kaptein Ingebrigtsen. Ja, det var norsk, altså A1. Det står at den stryker kommandoen for siste gang og går i opplag. Jeg skjønner ikke lov å si stryker kommandoen. Hele gjengen strøk kommandoen på A1 den dagen. Jeg hadde rundt av noe, jeg visste ikke. Jeg kan si ja, ok, det er noen som har dødd og sånn, men jeg kan si hvem som er i Fire stjerners middag i min, da, som har bursdag. Ja. Mm. 1910, Osvald Harjo, norsk motstandsmann, han får være med. 1929, Helga Gittmark, norsk politiker, hun har navnet i dag, derfor får hun være med. Ja. 1943, Tore Langfeldt, norsk seksolog og psykolog. Gamle Langfeldt, ja. Ikke seksolog. Ja. Bra, ikke Tore Kortfeldt, sier. Og siste mann. Skrev i eget manus. Ja. Siste mann, Ari Behn. Ben. Audun Lysbakken har også bursdag i dag, men han får ikke være med. Nei, han får aldri være med. Jeg må bare si at når vi nærmer slutten, så pleier vi å ha en sånn sjokkmaskine, ja. Thomas. Ja. Der vi pleier å sette fingrene våre i denne sjokkmaskinen. Mm. Hvis du tar en finger inn i den der, ja. Og så tar du en finger inn i der, ja. Sånn, ja. Og alle vi andre resepsjonister. Vi er også med, herregud, som jeg gruer meg. Håper ikke blir meg. Ja, det håper bare. Det er bare Thomas som har fingrene dine i sjokkmaskinen. Vi ser om du får støtt. Kanskje ikke går, siden strømmen går gjennom han, liksom. Herregud. Det skjer ingenting. Kanskje ikke fungerer på blinde. Ja, kanskje. Skyt han i stedet, da. Kan jeg ta ut en finger? Hvorfor skal du ikke gå på blinde? Jeg har egen immunitet. Herregud, jeg skutter ingenting, da. Å, herregud, som jeg gruer meg. Jeg tror ikke det skjer. Jeg tror ikke det skjer noe. Jeg tror strømmen går gjennom han. Jeg kan prøve en finger. Skyt han! Da må du ta inn den stemmen. Skal jeg ta? Gjør det du, det er du som er det. Ja, veldig dårlig tid. Ja, veldig dårlig. Vi skyter, Thomas. Okay. Skyt, Thomas. Skal jeg reise meg opp? Ja. Kan jeg ha på headsetet? Nei, ta. Ja, gjør hva du vil. Jeg vil, ok. Det er ment som en hyllest til deg, Thomas. Ja, ja. Gå litt lenger bort. Hvem er det som skyter? Jeg skyter. Det er Steiner som skyter. Ok, gå litt lenger frem, Thomas. Mot veggen. Er du klar? Ikke gjør på veggen. Ah!
satan. Blind mann sa i det på offentlig radio. Ja. Gratulerer, Thomas Vett. Du er herved dagens fjerde resepsjonist, og veldig hyggelig å ha deg på besøk. Håper du har fått noe ut av dagen. Det har jeg. Vi har nettopp påført blind vold her i radioresepsjonsstudio. Det visste du, visste at det skulle komme. Fra nå av er du blindpassasjer, fra nå av er du blindpassasjer på skuta. Det er du. Vi må takke for det. Takk skal du ha, Thomas. Takk for, ha en for nå. Fin dag videre. Ha Hør flere podcaster på nrk.no podcast 3-3.